Da det på tide å ønske velkommen til nok en klimafrokost, og også denne gangen i regi av Norsk Klimastiftelse. Og tusen takk til alle dere som stiller opp så tidlig på morgenen, spesielt innledere selvfølgelig som har forberedt seg, men også alle andre dere publikummere i salen. Og så har vi også et ganske stort publikum digitalt. Og det er jo veldig bra, da vi fant på å begynne med det, for da får vi jo med folk fra hele landet. Så det er supert. Og Klimastiftelsen, mange av dere har vært der før og vet at det er Norges grønne tankesmie, som arbeider fritt og uavhengig under redaktørplakaten. Og Kavli-fondet er jo vår gode støttespillere på de klimafrokostene her, og grunnen til at vi år etter år kan invitere til de samlingene her. Så tusen takk til Kavli-fondet som støtter vår kunnskapsformidling. Og i dag synes vi jo selv at vi har invitert til et nok så komplisert tema, og deler av temaet er jo blitt høyst aktualisert egentlig etter at Statens vegvesen i går gikk ut med nye planer og, i forgårs og proklamerte færre kjørefelt for å spare penger og miljø. Og det samme har jo regjeringen og SV gjort i forhandlingene om revidert nasjonalbudsjett på sett og vis. Det kommer vi tilbake til. Så det vi gjør i dag, det er å koble et par temaer og spørre slankere, billigere, grønnere. Og hvordan kan mer nøkterne investeringer i vei og bygg bidra til å utvikle markeder for grønne byggematerialer? For klima så holder det jo ikke at vi bygger litt færre vei, eller litt smalere vei, eller litt mindre bygg. Vi må uansett erstatte byggematerialet i vei og bygg, som for eksempel CO2-verstingene, sement og stål. Og hvis vi bare reduserer vei og bygg, så når vi jo ikke klimamålene. De må også kunne settes opp uten utslipp. Og Anders Bjartnes, min gode kollega, som er ansvarlig redaktør i Energi og Klima og for alle våre utgivelser, du har tatt på deg å ramme inn dette temaet i dag. Så da er ordet ditt. Takk, Anne. Jeg skal prøve å gjøre det. Vi ser hvor kom den fra. Der har vi den der. Altså, jeg skal forsøke å ramme inn dette her temaet for denne her klimafrokosten, og den tar jo for seg mange ting som henger sammen uten at, uten at det er rett fram på noe vis noe av dette. Altså, det er veldig store utslipp globalt fra sektorer som stål og sement. Altså, jern og stål utgjør omtrent 8% av de globale klimagassutslippene, sement 3%. Det er også andre industrisektorer som ligner på dette her, sånn som gjødsel. Dette her er produkter vi kommer til å trenge også når alle CO2-utslipp fra energibruk er ryddet vekk. Det er mange nyheter i denne sektoren fra hele verden, som er ganske bra, altså at den såkalte hard-to-abate-bransjen, den ligger bedre an nå enn vi trodde for noen år tilbake. Dette her er jo utslipp som det er vanskelig å bli kvitt. Og det er for eksempel mange prosjekter som satser på grønn stålproduksjon og grønn ammoniak. Begge deler har grønt hydrogen som råvare eller innsatsfaktor. Og nøkkelen er nesten alltid tilgang til store mengder fornybar energi i kombinasjon med at det utvikles etterspørsel etter disse her grønne produktene. Så er det sånn at det ikke alltid er så lett å se hvor store utslipp for eksempel stålforbruket i norsk veibygging representerer. Det er fordi at utslippene ikke kommer til uttrykk hvis det er importerte utslipp, altså utslipp knyttet til produksjon av materialene. Denne her er lånt fra Zero, som har sett på denne problemstillingen, og som synliggjør at det er mye, mye større utslipp enn det som telles i det norske regnskapet, fordi at vi importerer innsatsfaktorer, altså stål og forskjellige saker og ting fra andre land. Så er det også slik at Norge og Norden er i en posisjon til å gå foran for å få til utslippsfrie løsninger i mange av disse sektorene. Vi skal senere høre om Norcems prosjekt i Grenland, der dette bildet er fra. I Sverige så der vet vi at det er gigantplaner om grønn stålproduksjon basert på hydrogen. Og her i landet er det også samme prosjekt i lignende karakter oppe i Mo i Rana hos Celsa blant andre. Utviklingen i Sverige er verdt å dvele litt ved, fordi at det er så svært, og det kreves, altså Nasjon hatt en veldig god reportasjeserie om dette her de siste dagene, som er veldig god, som viser hva som foregår. Det kreves ekstreme volum vindkraft for å få det til. Det kreves gigantiske hydrogenlagre, og så kreves det kunder som er villige til å betale. Og det har svenskene i Volvo. Volvo lastvagner skal ta i bruk fossilfri, altså grønn stål i sine produkter. Dette her er en sånn prototype utstillingsmodell, men dette her er på vei.
Det konseptuelle grepet dette her. Utslippsfritt overtar for utslippstungt. Klimaavtrykket går ned fordi produksjonsprosessene endres eller materialvalget et annet. Volvo utvikler da personbilene sine etter denne logikken. Sjekk presentasjonen som Volvo holdt hos Jan Christian Vestres sånn konferanse forleden dag, så ser dere hvordan dette tenkes fra Volvo personbiler. Bilene skal være produsert uten utslipp, og materialene skal kunne brukes lenge etter at bilens levetid ute. Og så sammenfaller i tid denne utviklingen med at vi står foran en ny epoke når det handler om utbygging av store byggeprosjekter i Norge. Dette bildet her fra Nye Veiers anlegg ved Mandal. Det blir mindre sånt framover enn det har vært de siste 20 årene. Det jeg helt sikker på. Nasjonal transportplan legger opp til fortsatt vekst, men det veldig lite trolig at dette her slår til. Det har å gjøre med penger. Budsjettene blir strammere, det har å gjøre med at samfunnsøkonomien i en del av disse store veiprosjektene diskutabel, og jeg tror nok også at andre store byggeprosjekter vil måtte vike, det blir for dyrt. Vi ser nå Ukraina-krigen med på å blåse opp prisene på alt. Men det har også med å gjøre med naturinngrep og arealbruk, det båndlegger store arealer. Vi må tenke mer på hvordan vi tar vare på natur og dyrka mark. Vi må tenke annerledes om all ressursbruk. Et lite eksempel. Det irriterer meg. Hvorfor i all verden det ikke sånn at flytoget en integrert del av kollektivtrafikken i Stor-Oslo? Det går masse tomme tog mens folk står på perrongen. Det jo helt koko. Det en vanvittig ressurssløsing at vi har rigget oss på den måten. For ett år siden nå så kom IEAs Net Zero-rapport, som viste hvordan verden kan legge om energisystemene for å komme til netto null. Den rapporten viste at det nødvendig med en massiv, en gigantisk utbygging av fornybar energi, men også at det blir langt lettere å nå disse her målene om vi bruker mindre ressurser. Dette her mest slående når det gjelder hydrogen, som veldig ressurskrevende å produsere. Så dette et bilde fra Ørsted, ikke sant? Du må teppe legge alt som finns av hav for å klare liksom high-end scenariet i IEAs framskrivningen når det gjelder hydrogen, hvis vi ikke klarer å bli mer ressurseffektive i måten vi jobber på og tenker på. Så hvis vi klarer å utnytte ressursene mer effektivt, så blir det lettere å ta og la det som igjen bli produsert på en måte som ikke skader klima og natur. Og da nærmer jeg meg avrundingen. Kan vi bygge mindre, men bygge det vi bygger med nullutslippsløsninger? Hvert enkelt tonn stål eller sement vil være litt dyrere enn de tradisjonelle materialene, så det kommer en kostnad. Men bygger vi litt mindre, litt smalere motorveier og litt færre broer og tunneller, så kanskje den totale kostnaden for staten, altså for oss skattebetalere, kanskje ikke blir så stor likevel. Og dette her, det bildet her fra denne her livsvitenskapsbygningen oppe på Blindern. Og det altså frakta altså hver femte ifølge en kari som en professor på Universitetet i Oslo, så altså hver femte lastebil som går her i byen, den kjører grus eller stein inn eller ut av byen. Og fra dette anlegget her så det kjørt 1,4 millioner kilometer med store dieseldrevne lastebiler opp fra Blindern opp i Hakadalen for å bli kvitt det de har tatt ut av denne tomta da. Og den kommer helt sikkert til å være kjempefint, det bygget når det kommer, men det rådyrt, og vi har altså dette avtrykket som denne transporten representerer. Og når vi holder på sånn, så det jo ikke så rart at avtrykket fra klimagassutslippene fra tungtransport i Norge ikke går ned. De har gått kraftig opp, og det jo en naturlig konsekvens av dette her. Så det bildet her lånt av Klima Oslo, som altså viser frem en elektrisk tippbil som tømmer grus et eller annet sted her i byen. Hvis vi da bygger halvparten så mye, så trenger vi halvparten så mange sånne elektrisk drevne lastebiler for å få alt dette her gjort. For å få til disse store endringene så trenger vi politikk. CO2-prising hjelper, men det vil ofte ikke være nok.
Vi ser hvordan bilfabrikanter gjør poeng at de renser opp i sin verdikjede ved å bruke grønt stål, og det finnes kanskje eksempler på det samme innenfor sementproduksjon. Og en bil produsert med dette grønne stålet blir ikke så mye dyrere for forbruker, fordi stålet en liten del av totalkostnaden. Det offentlige kan bruke sin innkjøpsmakt og stille krav, men det grenser for hva staten kan betale, og særlig hvis volumene forventet å forbli de samme eller fortsette å øke. Så hvordan vi løser alt dette her? Hva den beste politikken som kombinerer behovet for å bygge opp produksjon, ta mer hensyn til natur og miljø, og samtidig gir oss det vi trenger av veier og annen infrastruktur? That's the question. Takk skal dere ha. Ja, dette jo et tema som kunne krevet en hel uke, men vi prøver å komme gjennom noen aspekter ved det i løpet av 2 timer, så takk skal du ha. I fjor så hadde Naturvernforbundet en stor kommunikasjonskampanje egentlig, som viste fram en god del av de naturødeleggelsene som vi har fått i Norge på grunn av nye store motorveier. Og i år så har forbundet analysert veiplanene for 23 strekninger, planlagte 23 strekninger i Norge. Jeg tror det dreide seg om i alt 850 kilometer motorvei. Og så har forbundet også kommet med tydelige anbefalinger som passer godt inn i dagens tema. Så du kan egentlig komme opp, Holger Slåpitz. Du fagsjef i Naturvernforbundet, og du har hatt ansvar for dette store arbeidet som dere har gjort de siste par årene. Og du skal også vise frem en del av det jeg snakker om her nå, og komme med dine anbefalinger. For arbeidet har jo fått politiske ringvirkninger. Det må jeg bare si gratulere med. Man kan jo jobbe seg ihjel når man jobber med miljø og klima, og så av og til tenker man at her skjer det lite. Men dette har fått politiske ringvirkninger, det arbeidet dere har gjort. Og du skal innlede. Vær så god. Tusen takk. Og takk til Anders for et godt bakteppe. Det du sa var egentlig litt av innledningen min. Altså, vi jo opptatt av helheten, ikke bare klima, også natur og matjord. Og så det viktige poenget som Anders sa et par ganger, det at jo, det mange teknologiske grep som kan få oss i mål, men jo høyere volum alt skal, produseres i, jo mer energi du trenger, jo mer utfordrende blir det. Så det å klare å velge løsninger med lavere energi, lavere areal og lavere ressursfotavtrykk, det liksom grunnleggende, det liksom bondplanka i pyramiden. Så derfor det jeg skal snakke mest om, men jeg kommer også innom en del av de andre aspektene. Veldig kort først, miljøutfordringene fra veitrafikken. Vi skal snakke kanskje mest om infrastruktur, men det henger sammen. De tradisjonelle fokusområdene på vei og veitrafikk har jo ligget på det som kommer ut av eksosbåta, eller det som virveles opp av svevestøv, det som bruken av kjøretøy som jeg har satt opp på lista her. Men infrastrukturen har jo kommet mer i fokus, både nå i det siste, men også litt tidligere, på grunn av dette her med nedbygging av myr og skog og så videre. Og det tror jeg blir en stadig større del av diskusjonen. Og det har jo da konsekvenser både for naturen og også for klima, fordi det å omdisponere arealer betyr veldig mye for klima. Så dette med produksjon av kjøretøy, det også viktig, men ikke så viktig, og ikke noe jeg kommer til å snakke om i dag. Og så dette her som med infrastruktur og trafikkmengde henger jo også veldig tett sammen, så du har de direkte konsekvensene av det å kjøre bil, kjøre fortere, kjøre mer bil, som går på energiforbruk, klimagassutslipp som følge av det, svevestøv, mikroplaststøy. Og så har du jo da liksom det aspektet det har på hvor mye infrastruktur du trenger. Så det jo sånne piler opp til infrastruktur igjen, hvis jeg skulle lage et sånt skjema da. Og så det jo det at vi fikk i 2015 økt toppfart på veinettet i Norge. Det var noe Fremskrittspartiet kjørte gjennom med mer som en ordre til veivesenet. Og med høyere fart så øker de konsekvensene, som sagt. Og ikke bare på energibruk og svevestøv og så videre. Jeg kan jo bare nevne at en elbil bruker jo ca. 40% mer strøm i 110 enn i 90, bare så det er nevnt, men når det gjelder infrastrukturen, så kreves da en firefeltsvei for 110 dobbelt så rett vei som en 2-3-felts for 90. Altså du må ha en kurveradius på 800 meter på en 110-vei, og bare 400 på en 2-3-felts for 90. Så det gjør jo at veien kan
legges lettere i terrenget hvis du har en lavere toppfart. Og du kan ofte gjenbruke mer av den veien som allerede er der. Med 110 så er det nærmest umulig, fordi den skal være så rett at den gamle veien da bare kommer i tillegg til den nye. Og så er det dette her med nyskapt trafikk, som jeg ikke skal si så mye om, men det er et viktig poeng at jo raskere det går å kjøre bil, jo mer biltrafikk blir det. Ikke bare sånn direkte her og nå som følge av en konkurranse med andre transportmidler, men den langsiktige effekten fordi folk da kan pendle over lengre distanser, du kan bosette deg et annet sted, kommuner legger ut nye tomter, fordi nå er det bare 40 minutter å kjøre til byen i stedet for 60. Alt det skaper et mer bilavhengig samfunn, og det gir mer biltrafikk og de problemer vi snakker om nå. Jeg skal ikke lese av den der figuren, men den er fra en rapport som transportvirksomhetene lagde på bestilling fra Knut Arild Hareide i desember 2020. Og jeg vil vel skryte og si at noe av det kan vel kanskje naturvernengasjerte folk, både i Naturvernforbundet og andre steder, få litt ære for, fordi vi var ute og målte dybden på Myra på Vestlandet i forbindelse med ferjefri E39. Så ble Hareide konfrontert med, ja, hvor mye vet vi om disse klimakonsekvensene? Nei, vi vet kanskje ikke så mye. Så han ble nødt til å sette i gang et arbeid. Og her ser vi, jeg skal bare ta liksom summen av de tallene, her ser vi utslipp fra direkte, altså dette, det er litt sånn, jeg skal ikke si det som går på trafikkmengdekonsekvenser, det er den første kolonna, men den andre store der med gule søyler, det går på direkte utslipp fra anleggskjøretøy og så videre for å bygge infrastrukturen. Det står for ca. 10%, for det er ikke en lik skala på de kolonnene. Det står for ca. 10% av byggeutslippet fra veier, for alle de der i sum. Og så har du det som går på indirekte utslipp, det er altså materialinnsatsen som er stål og betong og så videre. Det står for ca. 50, litt i overkant av 50. Og så er det det som går på arealnedbygging, som er da myr, skog, dyrkamark og annet som bygges ned. Det står for nærmere 40% av utslippet, klimagassutslipp fra infrastrukturbygging, fra vei, konkrete veiprosjekter som var aktuelle inn i Nasjonal transportplan. Og det med arealnedbygging er det jo heller ikke noe teknologi for å løse. Det går jo på biologien, fotosyntese og hele pakka. Og vi må bare understreke at i det anslaget, altså utslipp fra arealbruksendring, så ligger det til grunn et lavt estimat. Altså de gjorde et høyt og et lavt. Så hvis det er det høye som slår til, så er det vesentlig større. Og ja, hvordan skal vi da klare å planlegge og etter hvert bygge veier som bruker mindre ressurser? For det første så må vi ta en del politiske mål på alvor. Det opplever jeg at vi ikke gjør i dag. Blant annet nullvekstmål i byene. Vi planlegger fortsatt for en sterk vekst i bilkjøring inn og ut av byområder som har et mål på seg at ikke skal ha en trafikkvekst. Det er både nasjonalt vedtatt og av kommunene selv. Og vi har godsoverføringsmål fra vei til sjø og bane. Vi har jordvernmål og andre miljømål som på en måte ignoreres i de trafikkprognosene som brukes. For det er jo trafikkprognosene som ligger til grunn for når veivesen og nye veier skal liksom se hvor mange kjørefelt trengs. Hva slags veistandard er det vi skal ha på den strekningen? Og jeg så litt på det som Anne nevnte som kom fra veivesenet nå i forgårs, og de legger jo til grunn at biltrafikken skal omtrent dobles fram til 2050 i sine prognoser. Og det er jo veldig usikkert. Du kan si at sånn normativt at det er feil, at fordi det gir så store miljøkonsekvenser. Men det går også an å stille det spørsmålet, er det det som kommer til å skje når vi har vært gjennom en pandemi som har lært oss andre måter å kommunisere på, om den trafikkveksten begynner å flate ut, og når vi da i tillegg skal ta hensyn til miljømål og andre mål, at vi faktisk får en annen utvikling enn det som ligger inne i de prognosene. Så det er kanskje et fokusområde vi kommer til å jobbe mer med nå som denne delen av problematikken har fått litt mer fokus, det med klimagassutslipp og natur fra infrastruktur, at vi da dreier mer over på disse spørsmålene rundt hvor mye trafikken skal vokse eller kanskje gå nedover.
Det ligger inne kraftig trafikkvekst i de prognosene som brukes nå av veiselskapene. Og det dyrt, også i kroner og øre. Nullvekstmålet, det jo ikke bare et miljømål, det faktisk for å få ned kostnadene til å drive samferdsel i byområdene. Og det gjelder da også i hele landet når det utløser store utbygginger. Og det som litt leit at, eller det som bra at konsekvensanalysehåndboka sier at du skal analysere i et firetrinnsperspektiv, altså du skal først, når du har et problem i veisektoren, skal du se på hvordan kan du løse det ved å redusere transport, utnytte eksisterende infrastruktur, bygge om veinettet, før du da må vurdere stor utbygging. Og det der blir jo da ignorert i stor grad. Veldig ofte så er det rett på fireren, bygg ny infrastruktur, delvis fordi det noen som ønsker det, og delvis fordi du har noen veinormaler som har vært veldig lite fleksible på det området der. Så hva skal til nå framover? Jo, vi må jo naturligvis lytte til Stortinget. De har jo sagt at nå må vi ha en mer fleksibel utbygging av veinett, altså utvikling av veinettet, ta mer hensyn til natur og matjord. Det ligger en stor fleksibilitet allerede i de veinormalene vi har, altså regelverket for veier. I tillegg må vi endre disse reglene, der kom det som sagt noen forslag i foregårs. Og så, det siste punktet som jeg enda ikke har sett at det har kommet noe særlig på, det hvordan kan vi utvikle eksisterende veinett uten å løfte det til toppstandard? For jeg tror at du i stor grad kan løse, du kan løse kanskje 80% av problemet med 20% av kostnadene. Hvis du legger deg på enda litt lavere fartsnivå, se litt til Sverige hvordan de bygger kryss og gjør andre ting mer fleksibelt. Altså jeg sa til Teknisk Ukeblad, det ikke alltid vi trenger, altså hva skal jeg si, det enten Lada eller BMW. Ofte, enten gjør du ingenting så forfaller veinettet, men hvis du først bygger noe så bygger du en så høy standard at du ikke har penger igjen til å lappe på de veiene vi har og utbedre dem som faktisk trenger å bli utbedret. Litt veldig kjapt det som kom på, av veivesenet som forslag, det skal jo ut på høring sikkert og diskuteres politisk, men de foreslår jo da å øke bruken av 2-3-feltsvei, men de beholder en sånn såkalt smal firefelt som en opsjon, og den vi ganske skeptiske til, for den kan fortsatt utløse ganske mye veibygging for høy fart med stiv kurveradius og også for lave trafikkmengder der det slett ikke behov for firefelt da. Men selv med det forslaget til veivesenet, så ligger vi jo veldig, bygger jo fortsatt veier med store dimensjoner, hvis vi sammenligner med hva Sverige og Tyskland gjør, for eksempel. Og så er det også verdt å minne om, det jo trafikksikkerhet og andre ting som med i denne debatten. Veivesenet kom også med en utredning i 2019 på en del av disse tingene, som viser at en 2-3-feltsvei for 90 har bedre samfunnsøkonomi, lavere utbyggingsvedlikeholdskostnader, bedre trafikksikkerhet, lavere klimagassutslipp og mindre arealinngrep enn den såkalte smale firefeltsveien for 110. Så liksom alt, bortsett fra liksom litt grann reisetidsbesparelse, er det som taler for å velge lavere standard og fart. Og ofte er jo ikke den reisetidsgevinsten så veldig stor heller, fordi særlig de lokale reisene, de må ofte kjøre lenger inn på nyveien for å så svinge av, fordi det er lenger til neste kryss og så tilbake igjen. Så den veipolitikken som Fremskrittspartiet har vært opptatt av å kjøre fram, det jo stort sett for nyskapt trafikk over lange distanser. Og så skal ikke jeg skravle høl i huet på dere om alt dette. Jeg skal gå litt inn i detaljene på denne rapporten, og så skal jeg avrunde. Og så, det har jo vært en kraftig vekst allerede i motorveibyggingen, fra 73 km i 1990 til 575 i dag. Anne nevnte at det planer for ca. 850 km ny vei. Ikke alt er motorvei, men det aller meste. Vi har regnet på at de 850 de vil kreve ca. 30 000 dekar og koste ca. 285-290 milliarder. Og det jo da utifra et kostnadsnivå som lå til grunn ved utarbeidelsen av NTP, altså Nasjonaltransportplan 2022-33, og vi vet jo det at kostnadene har økt betydelig det siste, mer enn 10% bare fra siste kvartal i 2020 til første kvartal 2022. Og det her binder jo opp store penger. Hvis du nå begynner å sette i gang flere av de prosjektene der, så gir det et mindre handlingsrom til å velge utbedring av dagens veier, mer vedlikehold, trafikksikkerhetstiltak og så videre. Også den dreiningen vi fikk, ikke bare med 110, men også det at vi har
i 2021, det var litt skuffende at Hareide også var med på å senke terskelen for å bygge firefeltsveier. Det har jo gjort at du også har fått en god del prosjekter som er liksom sånn helt høl i huet, hvis du går inn og sier det i en sånn seriøs forsamling som det her. Det går ikke. Nei, det er synd. Men jeg gjorde det lel. Her har du E6 nord for Åsen i Trøndelag. Ferdig utbedret 2018. To trefeltsvei for 90 km i timen. Lokalvei ved siden. Masse matjord, naturområde mellom. Her vil jo da nye veier bygge en ny vei for 110, selv om trafikkmengden er langt under det som allerede i dag kreves, altså uten de endringene i veinormalen. Her har vi Fedafjorden, brua, åpnet Toril Skogsholm i 2006 som en toppmoderne vei. Den er heller ikke bra nok for nye veier, så der skal det bygges ny bru litt lenger nord i fjorden der. Så hvis jeg viser de bildene der til vestlendinger eller folk i Finnmark eller hvor det er, så tror jeg de lurer litt på hva vi egentlig bruker penger på. For de fortjener litt annen infrastruktur enn enda en tredje, fjerde, kanskje femte generasjonsvei på de strekningene her. Det de strekningene vi har sett på, jeg skal ikke bruke tid på det. Og så, hva har vi gjort i denne rapporten som Anne nevnte? Vi har jo gått gjennom de 23 strekningene, og vi har sett på hvordan du kan utvikle de veiene på en bedre måte i tråd med de prinsippene jeg snakket om i sted. Og det er jo en veldig variasjon på de strekningene. Noen er alle sånn Hordfast, altså det prosjektet sør for Bergen, hvor vi mener rett og slett at der er alternativet rett og slett ikke bygge det prosjektet, men heller bruke penger på å utbedre andre veier i regionen. Mens andre steder så er det kanskje et behov for en ny vei, men da må du bygge ut en standard som er mer tilpasset terrenget og med lavere fart og lavere dimensjoner. Og mange steder så er det da å utbedre dagens vei i dagens trasé som er løsningen. Og det har vi mange muligheter for. Noen steder er det ganske lett. Alle av det eksempelet på E6 der ved Nordfåsen, der hvis du hadde en god tofeltsvei fra før, så er det ganske lett å utvide og sette på et midtrekkverk og så videre. Andre steder er det mer komplisert, men det er fortsatt vesentlig billigere enn å bygge helt ny vei i ny trasé. Og resultatet da fra rapporten, det er jo at vi får jo ned utbyggingskostnaden med ca. 75% på de 23 strekningene i sum, med det kostnadsnivået som lå til grunn i 2021, altså uten de økningene vi har fått, så sparer vi 210-225 milliarder. Det er jo en del penger. Og de penger kan brukes på andre ting. Og så på byggeutslipp, som er kanskje hovedtema i dag, ca. 5 millioner tonn. Vi la til grunn en faktor på 23 tonn per million kroner investert, basert på en del prosjekter som vi kan finne veldig detaljerte utslippstall for og utbyggingskostnadsanslag på, som inngår i de 23 strekningene. For det er ikke alle der laget sånne utredninger på klima, men på noen har vi brukt den faktoren og ganget opp med den kronebesparelsen. Og det er jo penger, som Anders også har vært inne på, som kan brukes til å gjøre andre prosjekter bedre. Drift og vedlikehold kan gjøres bedre. Andre samfunnsområder hvor det trengs miljøteknologi, kan jo de penger brukes til. Og så på areal, som også vi er veldig opptatt av, så gjorde vi noen overslagsberegninger på at vår anbefaling vil spare ca. 80% tilsvarende 20-25.000 dekar nedbygging. Og da er konklusjonen. Det haster å endre planene. Det er mange prosjekter som nå er i kjømda. Nye veier har stoppet noen fordi det er blitt så dyrt, men de har fortsatt, det er vel 5 prosjekter de har utlyst nå. Statens veivesen har vel 13 prosjekter som er i løypa, som er aktuelle å se på, og det er jo heldigvis Stortinget nå med revidert budsjett vedtatt en merknad, ikke bare en merknad, en del av et forlik som sier at nå må det ses på nytt på de prosjektene her, planene må vurderes på nytt, og det håper jeg virkelig kommer til å skje, at ikke vi nå går i den fella, setter i gang utbygginger som binder opp store inngrep, store utslipp og store kostnader for de neste årene, og det trenger vi ikke. Takk for nå! Tusen takk skal du ha, Holger. Du blir jo her, så du kan være med og ta spørsmål og så videre mot slutten. Da skal vi over på politikken.
Erling Sande, du kan komme opp. Det er jo sånn at vi ofte pleier å ha politikken til slutt i de sendingene eller møtene vi har her. Men nå har jo Stortinget da funnet på at de skal begynne klokka 9 på fredager. Ja, det er rett og slett mange saker i Stortinget nå, sånn at da gjelder det å være tidlig på. Men det passer veldig fint. I den grad klokka 9 er tidlig, det kan vi diskutere. Ja. Men det, bare for å gi deg en kort introduksjon. Du er jo Erling Sande, og du sitter på Stortinget for Senterpartiet. Og på Stortinget så leder du da det som kalles transport- og kommunikasjonskomiteen. Og vi har invitert deg i dag. Det var faktisk du som inspirerte oss til å holde denne klimafokusen i dag, in the first place. Fordi du antyder på, i et intervju på NRK i februar 2022 at tida nå var inne til å se på nye øyne på flere av de store veiprosjektene som ligger da i nasjonal transportplan. Og daglig leder i Hordfast, som da er den planlagte ferjefrie forbindelsen på E39 mellom Stord og Os på Vestlandet, reagerte med vantro og forskrekkelse, mens Miljøpartiets Arild Hermstad sa til NRK da, det bør reises en bauta av Sande på Torgallmenningen i Bergen, dersom han kan få stoppet Hordfast og andre store fjordkryssinger på E39. Jeg tror ikke han snakket nynorsk, men de skrev det på NRK. Og da har du også tatt ordet heller for å prioritere det som Holger var inne på, rassikring og litt mindre veier og vedlikehold rundt om i landet da. Og i Klimastiftelsen og i miljøbevegelsen for øvrig så har vi jo vært opptatt av at det som skal bygges nytt må være fornuftig for samfunnet også når klimamålene er nådd. At det må ikke kollidere med det samfunnet vi skal ha når klimamålene er nådd. Og så finnes det jo andre grunner som nøkternhet og så videre. Men la oss ta utgangspunkt i dette med pengebruk. Hvorfor kom du med dette utspillet om å skulle prioritere litt mer nøkternt? Utgangspunktet er jo at Stortinget i fjor vår vedtok en nasjonal transportplan på 1205 milliarder kroner. Det er en høy sum. I tillegg vet vi jo det at kostnaderne fra du har et prosjekt omtalt i transportplanen til du realiserer det, eller er ferdig realisert, så er det gjerne 30-40% prisauke, altså kostnadsauke på prosjekter. Og i tillegg så har vi jo en gryende prisvekst. Den var jo begynt så smått før krigen, men eskalerte jo da etter angrepet på Ukraina. Så det går rett og slett ikke ihop. Det vil ikke være sånn at den klarer å skaffe, sånn som situasjonen ser ut nå, så mye penger at den vil kunne realisere alle disse prosjektene på den tiden jeg forventer. Og det er i hvert fall sånn som verden ser ut nå. Og selv med den ganske ambisiøse transportplanen, så var det store behov innenfor vedlikehold, innenfor mindre utbedringer, rassikring, som øker på med tanke på klimaendringene, som ikke var ivaretatt, som ikke var dekket opp av den summen. Altså enorme utfordringer på samferdselområdet, og da ønsket jeg å løfte en debatt på bakgrunn av det, på verdien av å ta vare på det vi har, sikre da den infrastrukturen vi har, utbedre den, gjennom å se på hvordan trekker vi ned de store prosjektene i kostnader, både på vei og for så vidt også på jernbane, som vi ikke har snakket så mye om i dag, men også der. Ja. Men hvordan vil en sånn vending, altså man er jo vant i Norge til å ha, godt med gryn, som de sier på Sørlandet, og nå tar du egentlig til ordet for mer nøkternhet. Og hvis man ser dette helt utenfor dette som går på klima og miljø, hvordan vil dette bli forstått av velgerne? Altså Hordfast-lederen var jo rabiat, han synes dette var helt forferdelig, men velgerne, hva tenker de om dette, folk flest? Jeg har nok opplevd at det er en viss motstand mot en sånn tenking, men samtidig er det en viss støtte, ikke sant? Det er nyansert. Det var i starten, fikk jeg mye juling, sånn verbalt, men jeg tror den debatten har kommet inn på et mye bedre spor, både fordi jeg tror folk tek inn over seg de økonomiske realitetene vi står oppe i større grad, men også fordi at folk ser det at i forhold til å ta vare på matjord, som er blitt viktigere. Vi har jo fått en virkelig vekker på det de siste månedene, verdien av matjorda vår, men også i forhold til naturområdet som er sårbare, så har dette noen gevinster som passer ihop med da den økonomiske gevinsten vi får ved å kunne omdisponere midler til områder der vi trenger de
mer. Ja, og du ikke den eneste som har dratt opp dette temaet. Raymond Johansen var ute og sa vi kan ikke lenger sløse opp før oss som nyrike. Det sa han jo da i juni. Og så din partifelle Ola Borten Moe sa et samfunn der det knapphet på ressurser og vi alle må prioritere hardere enn det vi har vært vant til. Så jeg gir meg ikke helt på den der enda, fordi at vi er jo ikke vant til å tenke sånn her i landet. Er det risiko å være politiker og trekke opp dette temaet? Jeg tror det blir krevende, fordi at det er nok en stor oppgave å fortelle folk at vi må bruke mindre penger, at staten, fellesskapet må bruke mindre penger. Og det er vanskelig for folk å forstå, for vi er jo i en helt unik situasjon egentlig i verdenssammenheng, for vi har jo masse penger. Vi har et stort petroleumsfond, så folk har et inntrykk av at vi er rike, og det inntrykket er på en måte rett. Men vi kan ikke sette de pengene i arbeid. Så var det jo sånn, da regjeringen og Solberg skulle lage en ny transportplan for 2018-2029 den gangen, så skrev blant annet Statens Vegvesen følgende om valg av prosjekter i et skriftlig innspill til regjeringen. Jeg bare siterer, utbygging av prosjekter som gir reduksjon i utslipp skal prioriteres først. Deretter prioriteres vedlikeholdsprosjekter. Prosjekter som gir utslippsøkning gjennomføres ikke eller utsettes til teknologiforbedringer, gjør at utslippene ikke øker. Det lå som et av innspillene blant annet fra Statens Vegvesen. Men hvordan har denne utviklingen gått, tenker du? Har man, det man driver på med nå, er det i tråd med dit man skal om 10, 20, 30 år? Nei, og det innspillet som da var gitt stemmer jo veldig dårlig overens med måten det var følt opp på av forrige regjering, fordi at disse normalene, som var et av mine angrepspunkter i vinter, de låser jo veibyggingen, sånn som Holger også var inne på, til en standard som, altså, du finner nok eksempel på at det å bygge firefeltsvei 110 kan være en grei ting å gjøre, men veldig mange plasser så får det noen store konsekvenser. Og så lenge du setter den standarden, så skal da de som planlegger vei og bygger vei forholde seg til standarden. Så kan de søke avvik fra standarden, men det er jo en mer omstendelig prosess, selvfølgelig. Og derfor så er jeg jo veldig glad for at Vegvesenet da i forgårs kom med nye tilrådinger på dette området, ga på en måte en faglig backing til at den bør ha en større fleksibilitet når den planlegger nye veiprosjekter. Så gjør det mulig å skalere deg høvelig i forhold til forholdet, rett og slett. Kan man da se for seg at 90 blir liksom maksgrenser på nye prosjekter da, i Norge? Jeg tror det må være en fleksibilitet der, og klart skal du, lager du en rett tunnel gjennom et fjell, så kan det jo hende at du kan, med to løp, fordi at trafikken trenger, så kan det jo hende at du kan ha en større fartsgrense uten at du taper, hverken matjord eller natur. Men skal du gå gjennom et sårbart område, enten det handler om matjord eller natur, så vil det å redusere fartsgrenser kunne gi en helt annen kurvatur på veien. Du vil kunne svinge under de mest sårbare områdene, og du vil kunne spare penger og få et godt anlegg, for vi skal bygge gode veier, godt og tjenlig, men ikke nødvendigvis, og det blir vist til Rolls-Royce-versjonen. Men der som jeg kommer fra, på Sørlandet, så har vi jo en liten kommune som heter Gjerstad, og der er den som jeg oppfatter som en veldig flott vei, og som det da, som kom for kanskje 20-25 år siden, kanskje 30, begynner å bli gammel, men der er det jo da bygd opp et samfunn liksom rundt denne veien med butikker, boliger, eldre boliger, mye forskjellig. Men nå er ikke den, plutselig så var ikke den god nok, og ingen kunne skjønne noe av dette her. Tror du det er mange flere steder rundt om i Norge der man tenker at man kan beholde det man har? Sånn som Holger var inne på. Ja, og dette er litt sånn interessant tematikk, fordi at når en kommune eller et fylke får beskjed om at her skal det komme en ny veiinvestering, og dette kan bli en stor og flott vei, så er det jo mange lokale politikere som lenge har ønskt seg ny vei, sant? Stor og flott og fin vei. Og når da nye veier eller Statens Vegvesen kommer og sier at denne skal bygges eksempelvis firefelt 110, så er det ganske vanskelig for en lokalpolitiker å si nei, vent litt nå, vi vil ha ny vei, men vi vil ikke ha en så fin vei. Interessant? Det oppstår et slags sånn her press egentlig, for å gå for de løsningene som blir presentert, og i Nye Veier sitt tilfelle, der er jo samfunnsøkonomien i prosjekter, eller de økonomiske nytteberegningene, som avgjør hva vei som skal komme først og sist. Og det har jo noen lokalpolitikere meldt tilbake, at de har kjent på det presset, fordi at hvis den får for mye prosess kring en veistrekning, så vil den kunne rykke bakover i køen.
Og det å få veien sin bakover i køen er jo ingen som vil, ikke sant? Så innretningen på disse prosessene også er litt sånn interessant å se på. Og mange lokale politikere har jo følt at de har offret lokale på avkjørsler, for eksempel. I en 110 kilometer i timen vei, så kan ikke du ha mange avkjøringer. Du kan ikke ha mange kryss, både fordi at krysser blir svært store, kostnadskrevende, men også fordi du skal kjøre fort att og fram, og må ha lite forstyrrelser på veien. Og det gjør til at næringsområdet som lokalpolitikerne ønsker å utvikle, og andre ting, har kommet bakover i køen. Fordi at veien skulle få på avkjørselet. Så her ligger mye her som er interessant å se nøyere på, og som der det kan være gevinster også for næringsutvikling, bosetting, lokalsamfunnsutvikling, ved å kunne variere fartsgrensene mer enn denne rigide grensen på 110 km i timen. Men jeg fikk en sånn litt uggen følelse av litt mangel på demokratisk styring her. Hvis det er sånn at man stiller spørsmål ved et veiprosjekt, og så rykker det tilbake i køen, altså ingenting av dette skjer jo av seg selv. Noen bestemmer det. Er det mest politikken som bestemmer dette, eller er det like mye Nye Veier? Ja, men det er jo en politisk ramme som er lagt kring dette, og tanken bak Nye Veier, og sånn som Nye Veier fungerer, så var det jo et ønske fra forrige regjering om å lage avstand til politikken større. Her er det jo et styre i selskapet som sitter og gjør disse prioriteringene. I Hurdalsplattformen har vi jo sagt vi vil øke den politiske styringen på veiområdet. Så har ikke vi, det har ikke materialisert seg enda, så en diskuterer hvordan en skal følge opp det. Men det er klart konsekvensen av noe sånt er jo at da kan jo ikke staten sitte og gripe inn i prioriteringene til det selskapet hele tiden med den strukturen som er i dag. Ikke sant? Så rammen er politisk lagt, og så har han overført da avgjørelsene til et selskap som sitter og vurderer dette ut fra andre premisser. Og hvis du kun rekner samfunnsnytte, jeg sier ikke at de gjør det, heldigvis da, så har de jo med ikke prissatt også konsekvenser av veibygging. Men det får noen utslag, denne tunge vektinga som nytt samfunnsnytte har slik det er utrekna i dag. Da. Det er jo et eksempel, ta Sandvik og Hønefors, da. Der sa jo Nye Veier det at, og der har de for så vidt søkt om å få gå ned litt i fart fra 110 til 100, veldig godt, fordi at de får brukt mye mer eksisterende vei, blant annet en tunnel som er ganske ny. Da. Men nytteberegningene viser jo det at nettonytten av den veien vil jo gå ned ved å sette ned farten 10 km. Bakgrunnen for det er at det vil virke trafikkavvisende. Altså det vil være færre som tar reiser. Så systemet her er jo sånn at hvis noen handler på Hønefors lokalt i stedet for å reise inn til Sandvika og handle, så er samfunnsnytten av veien mindre. Så her er noen ting, jo, men det er noen ting i dette som en bør se på, og det har det også regjeringen antydet i regjeringsplattformen, at måten en rekner nytte av nye samferdselprosjekt må ses litt på. Ja, og så er det jo også et tema her, man skal jo nå noen ganske ambisiøse 2030-mål for klima gassutslipp i Norge også, og hvordan henger det som nå ligger i pipeline på veiutbygging, hvordan henger det sammen med 2030-målene, tenker du? Nei, altså det som, de greper som skjer nå, den debatten som er nå, den tenker jeg virker positivt på klimamålet, fordi vi vet at energibruken og dermed utslippet øker veldig, egentlig fra 90 til 110. Så klimamessig, så kanskje det skader at den trekker ned farten på noen veistrekninger, og jeg tror også som var vist her, at vi har jo et veldig fokus når vi bygger vei på utslippet i selve byggeprosessen. Mens at de store utslippene knyttet materialbruk og sånn, og arealbruk, de er jo i mindre grad telt med. Så det at en i alle fall satser noe tyngre på vedlikehold og ta vare på det vi har, kontra kanskje de prosjekter da som har størst fotavtrykk i dag, det tenker jeg også bidrar i positiv retning til klimamålet. Og så er ikke jeg i stand til å si og så måle hvor vi er i forhold til å nå det. Nei, for der har det en stor jobb igjen. Der tror jeg det er noen utfordringer fortsatt. Men alle disse tingene vi har drøftet her nå, mener jeg trekker dette i en positiv retning. Da. Ja.
så er det jo sånn at på denne frokosten så kobler vi tema om å bygge litt mindre og mer nøkteren, vei og bygg, med å bruke noen av midlene til å skape et marked for utslippsfri byggematerialer som sement og også som stål. Mm. Og da er det vel lavkarbonsement det kalles, og utslippsfritt stål, og også kanskje mer tre. Hvordan ser du for det at staten Norge som stor offentlig innkjøper kan se denne koblingen og tenke, ok, vi skalerer ned litt nå, men vi skal hjelpe til med å få i gang et godt og lønnsomt marked for de utslippsfrie byggematerialene? Ja, for det første trenger en jo byggemateriale i både små og store prosjekt. Sånn at det, jeg tenker det at det vil uansett, selv om de store prosjektene krever mer enn de små, så vil en alltid ha behov for material. Og da er det jo nevnt innkjøpsmakten. Den er jo viktig. Den har vi hørt så mye om, men og, vi har ikke sett så mye til den alltid. Nei, men på noen områder er vi jo gode på det. Altså alt som har skjedd på, la oss ta elektriske ferger som et eksempel på der innkjøpsmakten er brukt for å trigge klimavennlige og nyskapende løsninger. Og det skjer litt på, samferdsel også. Det kom litt penger i budsjettet i fjor også til å det som går på byggeplasser og anleggsplasser for å teste ut. Men hva med sement og stål til nullutslippsløsninger? Ja. Nei, og jeg tror det at det er ikke sikkert at, for dette er jo store kostnader, ikke sant? Det er store kostnader knyttet til det, og det vil få veldig store utslag hvis at kravene blir for rigide. Det tror jeg vi må være så ærlige at vi sier. Det er ikke noen sånn quick fix. Men det vi kan gjøre er jo å jobbe, i tillegg til innkjøpsmakten, og jobbe på litt på den måten vi har gjort på klima i Norge. Sikkert etter mange sin mening ikke nok, men vi har tross alt brukt kapital på å få fram og stimulere til innovasjon. Både gjennom altså, institusjonene våre på forskning og utvikling, men også på investeringer. Enkelte plasser, og prøve å premiere de som da har innovative løsninger. Vi kan ha samarbeidskontrakter som gjør det at en tar ned risikoen for de som vil bygge mer klimavennlig og bruke andre typer innsatsfaktorer da, som er mer klimavennlige. Så jeg tror vi må bruke hele spekteret og jobbe litt sånn som vi har klart, som vi gjør når vi er på vårt beste på andre områder. Men nå er det jo sånn at noen begynner å klarer å få til å produsere grønt stål, og vi skal høre etterpå Norcem som jobber med lavkarbon sement. De må jo også ha kontrakter på at noen skal kjøpe dette, selv om det er dyrere enn annen sement. Er ikke dette en oppgave for det offentlige? Ja, det er jo det jeg antyder at vi kan stimulere, og så er det litt, det er alltid lettvint å si at ja, dette fikser, vi kan bare bestille, ikke sant? Vi kan bare si at de skal bygge veier med å forholde seg til dette her, men det er jo også noen kostnadsspørsmål her. Ja, selvfølgelig, men det er det som er tema her i dag. Ja. Kan man bygge litt mindre og heller gjøre det mer klimavennlig, så man får i gang markedene? Ja, og jeg tror dette med for teknologien er jo, altså her er jo mye nytt som skal skje på teknologiutvikling eller materialutvikling på dette området. Det må teke tid for å jobbe fram, men vi kan stimulere det, og vi kan pushe det, ikke sant? Og da kan vi bruke disse verktøyene som jeg nevner, enten til å gå inn i noen konkrete prosjekt, bruke innkjøpsmakt, ha samarbeidskontrakter og lignende, for å stimulere det som da er framtiden sine materialer, da inn i eksempelvis veibygging og annen infrastruktur. Og det er jo komplisert å få på plass en ny verdikjede. Det skal vi komme tilbake til, men du nevnte dette med tog. For du sa også i samme slengen som du angrep Hordfast, at du så for deg at man også måtte vente med en del av de store togutbyggingene. Noe som kanskje noen i miljøbevegelsen blir veldig provosert av. Ja, men det er litt samme prinsipp. Altså også på tog så er det store jernbaner, det er store vedlikeholdsutfordringer. Og de blir snakket om i mindre grad enn intercity-utbygginger eksempelvis. Og det som jeg prøvde å løfte fram var eksempelvis en ytre intercity-utbygginger der Stortinget i 2013 sa dobbeltspor. Altså en har konkludert på talspor snarere enn hva en vil bruke sporet til på et vis. Og så skjønner jeg også at det er en sammenheng der. Har du flere spor, har du mer kapasitet. Men poeng igjen, kan vi utnytte den infrastrukturen vi har på en bedre måte? Kan vi bruke kryssingsspor effektivt i stedet for å bygge dobbeltspor gjennom en hel strekke, for eksempel? For det er klart et dobbeltspor beslaglegger mer verdifullt areal enn et enkeltspor med kryssingsstrekninger, og det koster mer penger. Så det er litt den samme tenkingen. Det er nøkternhet. Vi skal selvfølgelig prøve å oppnå målet. Målet må jo være frekvens og kapasitet. Målet er mobiliteten. Og dette er en litt sånn her kjepphest for meg på hele samferdselfeltet, fordi vi er
litt sånn teknologirettet. Altså, du kan være veiforkjemper, eller jernbaneforkjemper, eller hurtigbåttilhenger, eller fergeentusiast, ikke sant? Men vi må som samfunn, og i arbeidet med transportplanen fremover, ny transportplan nå, utfordre på hva er målet vårt med tanke på mobiliteten. Sant? Vi må trekke inn det som går på digital infrastruktur, tenke hvordan nytter vi den best mulig. Den har jo lavest avtrykk av alt det vi har snakket om her nå. Og hvordan løser vi mobilitetsutfordringer? Og hvis vi er enige om hva er behovet på mobilitet, så må vi se okay, hva teknologi er det som er best for å løse utfordringer. Mens vi er nok i for stor grad per nå opptatt av at ja, her har det vært kø, her må vi bygge en ny vei, ikke sant? Og det, noen plasser er det riktig, men det går også an å tenke på andre måter. For meg som bor i Bærum, så er jo dette et kjent tema, som går rett ved E18, for å si det sånn. Så det er jo mye som jeg har tenkt å gjort der, og det skal bli spennende å se om dette egentlig blir et miljøprosjekt, når alt skal regnes ut til slutt. Så var det en ting før du får lov til å gå over til Stortinget, og det var altså at for to, ikke forrige frokost, men den gangen før der, så fikk vi noen grafer fra DNVG som sa at hvis man gjennomfører en del av de hvis man gjennomfører noen av de planlagte industrisatsingene i Norge på batteri og hydrogen og mye annet, så vil Norge i 2026 ikke være selvforsynt på fornybar kraft. Og da vil jeg koble det med det du snakket om, Holger snakket om i sted, altså farten på veiene. Alle skal kjøre elbil til slutt. Hvis alle får lov til å kjøre 100-110 km i timen, så trenger vi enda mye, mye mer fornybar kraft. Hvor, er det ikke også i den forbindelsen fornuftig å se for seg at ikke man trenger å kjøre så fort? Jo, det blir litt som i klimadiskusjonen. Det bidrar nok sikkert til det. Og så er det også et sammensatt bilde, fordi at fra 100 til 110, eksempelvis på privatbilister, det har jo energikostnad det også. Men i det store bildet her så skal vi jo ta i bruk energi på en masse nye områder som der vi får enda større forbruk enn akkurat det. Absolutt. Men poenget er at vi må tenke sånn i alle sammenhenger, og jeg tror jo det også at nå kommer jeg fra energibransjen, har jobbet der i 8 år, og tenkinga også, nå er jeg litt sånn på siden av spørsmålet, men tenkinga med kapasitetsutnyttelse, har den jo hatt i energibransjen nå i en del år. Fordi at den så det at fra å bygge eksempelvis strømnett, som var tilpasset den timen, den dagen i året, der alle brukte mest strøm, for det måtte den jo, det var jo det som en måtte for beredskapens del. Så har den vridd haude i mange nettselskap, og ser nå hvordan utnytter vi det nettet vi har best mulig. Og dette er jo bakteppet for mange av disse diskusjonene om effekttarifering og sånn. Vi må jo dra den tenkingen også inn på samferdselområdet, etter mitt syn. Og der ligger det et kjempepotensial. Hvordan utnytter vi den kapasiteten? Det var nevnt tomme sete i Oslo-tunnelen her i stad. Det er tomme sete i bilene som går rundt omkring. Det er mange ledige felt på veiene og mye skinne som ligger ubrukt stor del av døgnet. Så det er den, å prøve å nytte den teknologiske muligheten vi har i dagens tid, som politikerne for 10 og 15 år siden ikke hadde i den samme graden, fordi at en hadde ikke tilgangen på data, en hadde ikke datakraften, ikke minst som vi har nå, og sette den i bruk for å finne smarte løsninger på samferdselområdet, det brenner jeg for. Du må straks gå. Bare avslutningsvis til deg, så føler jeg nok at det gjenstår veldig mye viktig forskning her, så ikke underprioritere det. Tusen takk for at du kom, og god tur! Takk. Da var det Per Breivik, du kan komme opp. Du kan stille deg der du også. Som vi hørte Anders Bjartnes sa litt tidligere i dag, sement er blant de produktene som kommer inn under betegnelsen hard to abate. Og sement er veldig viktig innsatsfaktor både når det gjelder vei og bygninger. Vi har snakket litt mindre om bygninger enn vei. Og global produksjon av sement har vokst veldig, veldig raskt de siste årene, og er en stor kilde til menneskeskapte klimagassutslipp. Og så vidt jeg skjønte på de siste tallene fra Cicero, så er om lag 7-8% av verdens utslipp, det kommer fra sementproduksjon. Og sement er jo en viktig bestanddel i veibygging. Å finne noe som kan erstatte sement, bruke mindre sement, eller fange og lagre CO2 som du er opptatt av, det er jo mulige løsninger.
og du er jo direktør for alternativ brensel og bærekraft i Norcem Heidelberg Sement, og du heter Per Brevik. Og Norcem sementfabrikk i Brevik skal etter planen begynne med CO2-fangst i 2024, hvis ikke jeg har misforstått. Det skal vi straks tilbake til, men først. Hvordan er den globale etterspørselen etter sement i dag i forhold til for 10 og 20 år siden? Ja, altså, den er strålende, sett fra en sementprodusents side. Altså, bare ta ett eksempel. Det er de to store som er nevnt her med sement og stål. Altså, siden 1950 er sementforbruket i verden, altså, det er 35 ganger høyere på de årene. Stålforbruket er mellom 3 og 4 ganger så høyt. Det er mange grunner til det, men at sement som da limer i betongen, det er helt nødvendig for å bygge et bærekraftig samfunn. Bare se på alle infrastrukturprosjektene som vi er her nå. Det er et enormt sementforbruk. Follotunnelen er det absolutt største leveransen Norcem noen gang har hatt. Det var mye større enn Gardermoen. Og der er også brukt mye betong. Men hvordan er prognosene fremover? Altså, fortsatt så holder det. Altså, Norcem, bare ta Norcem her, så har det, vi har sett litt nedgang i kortere perioder nå i forbindelse med pandemien. Men totalt sett også vært veldig bra år. År i år ser veldig bra ut. Vi produserer det vi kan, og det er store byggeprosjekter. Og så kommer du da til det, noe av den diskusjonen som vi får etterpå, om lavkarbonsementen og så videre, men det kommer du sikkert tilbake til. Ja, men utslippene fra det som dere produserer, hvor mye er det cirka i løpet av et år? Altså, fabrikken i Brevik produserer, eller slipper ut underkant 800 000 tonn. Fabrikken i Kjøpsvik litt over 300 000 tonn, så vi er vel altså på 1,1 millioner tonn, og 1,1 millioner av et norsk forutsett. Det er et veldig lav andel av det norske utslippet, sammenlignet med veldig mange andre land på sementsiden. I Sverige, for eksempel. Det er infrastruktur, altså det er næringsstruktur og så videre som spiller inn på det. Ja, skjønner. Så til deres CO2-fangstprosjekt i Brevik, det som kalles Langskip. Hvordan ligger dette an når det gjelder både teknologiutvikling, etterspørsel, marked, forhold til konkurrenter, pris og logistikk? Begynn med teknologien. Teknologien tror vi kommer til å fungere. Altså, Aker Carbon Capture, som er vår teknologileverandør, de har testet hos oss, de har testet andre steder. Så vi tror jo at teknologien kommer til å fungere. Det er testet i over 8000 timer, så vi mener at det har vi kontroll på, men du vet aldri på den siden. Det er greit nok. Når det gjelder framdrift, altså, vi har en avtale med staten, vi har en framdriftsplan i den, for eksempel. Per i dag så ligger vi på plan. Vi skal kunne levere den første CO2-en sommeren 2024. Men det var noen som kjørte over noen grenser i februar og begynte å krige. Effekten av Ukraina-krisa, den har vi ikke sett i forhold til dette prosjektet. Hvordan kan den påvirke det? Nei, det er leveranser til de som skal levere til oss. Det som er i Norge, men det er en del av det som skal bygges, som ikke er plassert enda som byggekontrakter og så videre. Men det er jo, Aker har sin store del, men vi har også andre store leverandører som leverer inn. Så framdrift kan bli et stort og viktig poeng framover. Det kommer til å bli, som jeg sa i en annen sammenheng her, at jeg tror jeg kommer til å bli veldig god på forsmarsjør. For det tror jeg vi kommer til å lære masse om. Er dette en god formulering, eller er det andre regler som burde vært der i stedet? For jeg er helt sikker på at vi har ikke sett effektene på tid, og selvsagt også på kostnader, som også ble nevnt her, at altså, alt har jo gått opp dramatisk kostnadsmessig etter at Ukraina. Om det er riktig eller galt alt sammen, det kan man sette seg og diskutere. Har det noen som har tatt godt i også? Men det er en annen diskusjon. Du må forklare litt mer hvordan dette skal skje, dette med CO2, for at sementen skal bli lavkarbo. Ja, altså, vi skal fange og rense avgassene fra sementproduksjonen. Altså, jeg vil egentlig si først, vi må ikke glemme at utslippene fra en sementproduksjon, 2/3 kom fra en spalting av kalkstein. Det kan vi ikke gjøre noe med, det er ingen som har funnet noen annen måte å gjøre det på. Men 1/3 går på det brensle vi bruker til å varme opp dette. Og der har Norcem i Brevik har erstattet 80% av kullet.
Så sånn sett, det, da har vi gjort noe på den delen vi kan påvirke, men det vi ikke kan påvirke, og det var det som var bakgrunnen for at vi begynte å, å tenke på å diskutere, det mulig å gjøre noe med karbonfangst? Mm. Og så har vi da gått, gjort vurderinger, det en del teknologier som der, men det relativt få, og først og fremst aminteknologi som i dag moden nok til å gå til fullskala. Og det det vi har testet og jobbet utifra. Men med aminteknologi så tar du røykassen, du tar den inn i et, kall det gjerne et aminbad. Altså du fanger den, eller tar den inn, du reduserer temperaturen, du blander den med en aminløsning som igjen blir kokt opp, og du bruker enormt med energi, og det en av ulempene med den teknologien, men de blir bedre og bedre, og så spaltes dette igjen når det kommer opp. Mm. Og da det CO2 som går den ene veien, som vi da behandler videre, og vanndamp som går ut. Og den CO2-en den blir da behandlet, trykk, temperatur, sånn at den blir flytende, og så skal vi levere det på skipene til London Lights. Og hvordan ser da CO2-regnskapet for sement ut, hvis dette lykkes? Hvis vi lykkes, så vil vi kunne levere sement med et fotavtrykk som 25% av det vi har i dag. Det teller. Det teller, og hvis du kan si, hvis vi kommer ut og har et fotavtrykk, for vi skal fange 50%, og det fordi det et forsknings- og utviklingsprosjekt. Det fullt mulig å komme til 80-90%, og det kunne man si, alright, la oss vise at vi gjør det, men for oss var det viktig også å redusere kostnadene på investeringssida. Det et utviklingsprosjekt, vi skal vise at det realistisk, det mulig å gjøre dette her, og så skal vi stadig forbedre, og de neste prosjektene vil bli billigere, mer effektive, og så videre. Men hvor kunden i dette bildet? Hvem skal betale for når man da begynner å produsere lavkarbon-sement? Hvem villig til å betale, for dette koster jo mer? Det kommer til å koste mer. Du kan si vi jo i den situasjonen at vi har en avtale med staten, så det kommer ikke til, hvis en som ikke hadde hatt støtte vil nok kunne si at dette må koste mye, mye mer. Mm. Det den siden av den saken. Men jeg tror at for første ledd etter oss blir det et problem. Ja. På hvilken måte da? Jo, for det de som får hele kostnaden. Ja. Når det kommer videre ut. For hvis du dobler sementprisen på et kontorbygg, for betongen på et kontorbygg, så vil kanskje bygget bli 1% dyrere. Det bryr ikke byggeren seg så voldsomt mye om. Men for den første som skal levere ferdig betongen, som blir 50% dyrere, får han det igjen hos de som skal kjøpe hos han. Altså liksom det å få kostnadene ut den veien det skal, det kjempeviktig oppi dette. Og hva har dere tenkt rundt det? Ja, vi har tenkt mye rundt det, og flere elementer. Et viktig element, og det vi starter der, husk, hvis vi begynner å levere i 2024, og så har vi en sementproduksjon i Brevik på 1,3 millioner tonn, det det eneste volymet av CCS-prosent sement som finnes i hele verden. Det ikke noe marked. Det når du får flere som gjør det. Det det som noe av det viktigste, og i avtalen med staten så heter det gevinstrealisering, at flere gjør det, og du får det over på andre. Får vi med prosjektet vårt som vi har på Gotland, kommer det opp og står, får vi med England, da blir det et marked, da kan man begynne å velge. Og da det noen som betaler for det, villig til å betale mer eller mindre. Og så har du, som vi var inne på her i stad, hvis Statsbygg skal bygge noe, så vil jeg for det første synes det litt spesielt etter at de har lagt en del penger i vårt prosjekt, hvis de sier at nei, det ble for dyrt. De bør stille krav om at det den type som en som skal brukes i betongen. Det de helt nødt til å gjøre. Ellers så blir det relativt lite logisk her. Jeg vet det folk fra Statsbygg påmeldt her i dag, så det kan vi jo bare følge opp etterpå. Men du nevnte dette med, hvis det bare dere som gjør dette, det må jo flere, for det blir ikke noe marked av bare en produsent, sånn sett da. Men hvor lang tidshorisont ser du for det her? For vi trenger jo kutte utslipp fra de sektorene her, fra sementproduksjon fort. Veldig bra spørsmål. Forrige statsministeren, som da vedtok Erna Solberg, ikke det at jeg møter henne så ofte, men jeg har nå hatt 3 møter med henne hvor vi har diskutert dette, og hun stilte samme spørsmål alle 3 ganger, og heldigvis kunne vi siste gangen fortelle henne at nei, Norcems anlegg i Brevik blir ikke det første og siste. Norcems blir det første i en lang rekke. Og da det for så vidt flott å se på Heidelberg Sement. Vi nok en frontrunner når det gjelder CCS, og vi har PT 10 pågående prosjekter.
Brevik det mest modne, det som under nærmest realisering. Vi har et kjempebra prosjekt i Kanada. Vi har det store prosjektet som vi håper på Slite på Gotland i Sverige. Vi har et kjempestort i England. De fire ser vi for oss at vi vil kunne fange samlet sett 10 millioner tonn når det i 2030-2032, i den perioden. Da har vi kommet så langt på det. Men det klart, du må få langt flere prosjekter for å få det til, og så må det bli CCS-sementen som det vanlige. Det den gamle grå, det den som må fases ut. Det må bli helt vanlig. Men ikke sant, når det bare, sånn som for oss, bare vår sement, så må vi se på det rare logistikksystemet som vi har i verdens lengste og flotteste land. Det klart, hvis noen skal ha et superbygg i Oslo, eller kanskje helst hvis du ikke sier at det superbygget skulle være i Trondheim, for det utenfor Breviks markedsområde, da må noen betale for å ta regningen på at vi må flytte det dit, det en annen logistikk, men det noen i den andre delen av landet må bruke kjøpsikkesement, som veldig bra som sement, men den har et annet klimaavtrykk. Men da burde man jo appellere virkelig til noen som har lyst til å være foregangs utbyggere her da, sånn som da man fikk til Powerhouse i Trondheim, så var det jo noen, da var det blant annet Entra, det var Hydro, og det var flere som gikk sammen om at dette skal vi bare gjøre faktisk. Ja. Så var det masse skjær i sjøen, men det står jo der. Og ble vel verdens første bygg som produserer mer energi enn det de bruker selv. Ja. Og de tok jo en sjans, men dette en idé også for sånn som ditt prosjekt her? Jeg føler mange ganger at det var det vi gjorde hos oss, at vi sa, ok, dette skal vi klare, vi må prøve. Og jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sagt om, og pratet om at, all right, det et så stort prosjekt, vi bruker så mye penger, og det viktig for oss. For hvis vi ikke får det til, så i hvert fall ingen som kan komme og si at vi ikke prøvde. For det noe av det viktigste, at vi nødt til å prøve å se, vi nødt til å ha noen som såpass vilje til å legge hu på blokka, at man prøver å gjennomføre det, men så skal du ha det gjennom i bedrifter og så videre, og jeg bare skryter av ledelsen her i Norge. De støttet oss 150%, og vi fikk etter hvert også med oss full støtte i Tyskland. Det er bra. Da vi snakket sammen for et par uker siden, så sa du noe sånt som at sementen må bli utslippsfri, for det fremtidens license to operate i lyset av Paris-målene. Hvor langt tror du denne tenkningen har kommet i Europa eller andre steder i verden? Ja, min erfaring at Skandinavia har kommet veldig langt. England har kommet veldig langt. Nederland og Belgia har kommet langt, og så kommer for vår del Tyskland ligger, men det skjer veldig mye. Det enormt fokus på dette nå, og det veldig mange som skjønner akkurat den problemstillingen som vi har hatt litt lenger her i Skandinavia. Ja. Dette med at samfunnet aksepterer ikke at du bare slipper det rett ut. Og det ikke bare oss, altså det flere andre. Og jeg tror at noe av det viktigste som kan skje, og som jeg har vært en av mine kjepphester i norsk industri, det å få med andre industrier. Det massevis av industrier som bruker masse kjeler, masse høy temperatur, og så videre. De må se etter det samme, og det gjør de heldigvis, men det går jo ikke fort nok. Men vi skal pushe alle sammen. Det fint. Utgangspunkt for denne klimafokusen er jo om det går an å se for seg at man nedskalerer noen veiprosjekter, frigjør noen midler og putter de da inn sånn som å kjøpe utslipp eller lavkarbosement da. Hva tenker du om en sånn kobling eller tankegang? Altså jeg synes tankegangen at det veldig mye vett ut å gjøre det. Jeg tror at vi må akseptere at det tar mye lenger, dessverre tar mye lenger tid enn vi skulle ønske. Men det tar tid å få aksept for disse tingene. Det tar tid for å få det både internt i bedriftene. Erfaringen min med å gjøre dette her jo at den politiske prosessen, men det hadde aldri fått til dette prosjektet vårt hvis ikke det hadde vært en politisk prosess. Men jeg vil i hvert fall peke på eller hevde at det tok 2 år lenger enn det ellers ville gjort. Men jeg aksepterer de politiske prosessene, og det kjempeviktig å ha med, og du skal ha en backing for det du gjør. Men det tok sin tid. Det gjør det, det gjør det. Er det noe du føler at ikke du har fått sagt her nå? Som du har lyst til å formidle forsamlingen? Jeg synes det utrolig viktig at flere industrier sier at dette skal vi gjøre. Jeg synes det er veldig fint at Fortum, eller Celsio, eller hva de heter nå, det husker jeg ikke. Men de kom på banen med et CCS-prosjekt. Jeg synes det strålende at Elkem-systemet tester i Mo i Rana, at vi ser på ulike løsninger, og så må vi begynne å tenke på hvordan får ned kostnadene. Det blir dyrere og dyrere å slippe ut, og heldigvis så må vi jobbe med å få ned
kostnadene ved å bygge disse anleggene og finne nye løsninger, men de to kurvene vil møtes, men om de møtes på 120 euro så på utslipp, eller om de møtes på 90, det vet jeg ikke, men de kommer til å møtes, og det må bli, som vi sa, license to operate, du må redusere fotavtrykket ditt, ellers får folk lov til å drive på. Hva tenker du om EU i denne sammenhengen? Er de en foregangs... Ja, de er flinke. Kravsetter? Ja, de er bra. Men det må konkretiseres mer, og du kan si du trenger litt mer hjelp enn en del av disse tingene, men det er flott at det stilles strenge krav. Og så må de tilpasses de enkelte land, og så videre, og så skal du selvsagt stille strenge krav til oss, og vi har både Norge og Sverige er ikke... Det er ikke enkle land, men vi... Stå på. Det er kjempebra. Takk for at du kom. Du skal rett og gå på et nytt møte, så du får bare komme ut av døra. Så holder vi kontakten, og lykke til. Takk skal du ha. Applaus til Per Brevik. Da skal vi gå fra vei og bygg og sement til havna og havet, og heldigvis så er det mange her til land som bruker tid på å finne ut om vi kan løse oppgaver med å få null utslipp. Og Grønt skipsfartprogram, det er i gruppe, og programmet handler om bærekraftige logistikkløsninger, lønnsomme utslippskutt, grønne arbeidsplasser og økt eksport. Og programmet er et partnerskap som per i dag teller 103 private partnere innenfor særlig shipping og 11 statlige observatører. Og Grønt skipsfartprogram partnere arbeider stadig fram det de kaller for grønne piloter. Og en av de nyeste pilotene passer prima for dagens tema om å gjøre ting slankere, rimeligere og grønnere, og den handler om kan små, autonome, utslippsfrie ferger med høy avgangsfrekvens gi et bedre tilbud til trafikantene enn dagens fergeløsninger. Altså mer for mindre og grønnere. Og kan disse små, utslippsfrie fergene komme i stedet for ekstremt kostbare broer og tunnelløsninger, som nettopp er noe av det Holger har vært inne på. Du kan komme opp, du, Pia Meling. For bak denne pilotstudien så står blant andre Sjøfartsdirektoratet, DNV, Statens Vegvesen, Kystverket, Norled og Fjord 1 med flere. Og Masterly, som da er et samarbeid mellom Kongsberg, Maritim og Wilhelmsen, de er da piloteiere. Og du, Pia Meling, du er ansvarlig for salg og markedsføring i Masterly, og du har deltalt veldig aktivt i denne piloten. Så nå skal du presentere prosjektets premisser og konklusjoner i lys av tema for denne frokosten. Vær så god. Tusen takk for det. Vi i Masterly jobber med godsoverføring fra vei til sjø i praksis med da autonome fartøy. Og vi har kunder som Yara, som vi da frakter gjødsel på utslippsfrie skip i stedet for lastebil, og ASKO, som jo kjører dagligvarer, som dere ser på veiene, bruker bare lastebil i dag, men nå skal begynne å bruke sjøveien. Så det er spennende, meningsfylt arbeid. Den har vi kalt smarte fjordkrysninger, og det er jo et hett tema. Vi fikk en flott reportasje på NRK Rogaland, og også på Dagsrevyen, rundt dette temaet. Jeg troppet opp på et fergeleie mellom Stavanger og Haugesund, og ble intervjuet av NRK. Og det er jo... Jeg var jo forventet at jeg skulle få masse hatmeldinger, siden jeg ikke er vestlending selv, blant annet, og ikke tar ferge hver dag selv. Men jeg har fått fanmail fra folk som er frustrert over at de vil faktisk heller ha ferge enn bro og tunnel. Altså privatpersoner som bor på en øy. Og det synes jeg er veldig kult. Og det er jo en del grunner til at vi får den oppmerksomheten. Åpenbart at regjeringen har sagt at man nå skal ha gratis ferge for de minste sambandene og halvpris på resten. Og som vi har nevnt her tidligere i dag, alle disse samferdselsprosjektene som sprekker, og alle de pengene vi ikke har, som vi ikke får liksom, gjennomført alle disse prosjektene. Så derfor så har jo vi sett på hvordan ferger, fremtidens fergeløsninger, eller smarte fjordkrysninger, kan være et bedre alternativ til bro eller tunnel enn det er i dag. For vi mener jo at det får for lite fokus i nasjonal transportplan, eller generelt når man planlegger samferdsel. Ferge er liksom absolutt siste valg, og det behøver ikke nødvendigvis å være sånn. Så vi har sett på det vi kaller smarte nullutslippsferger med redusert bemanning. Vi tror nok ikke at det blir ubemannede ferger på grunn av passasjersikkerhet, men det med driftsbemanning, det kan man optimalisere og på lik linje som vi gjør med andre fartøy.
Og vi har sett på batteri som fremdrift. Det jo allerede på rundt 80 ferger i Norge, så det jo de fleste steder skal det gå greit. Og vi har også vært opptatt av å se på at dette kan skaleres, ikke bare være på ett eller to fergestrekninger, og selvfølgelig også ut av landet. Og i denne piloten så mener vi at vi faktisk oppfyller alle målene i transportsektoren i Nasjonal transportplan. Ikke minst da mer for pengene, som jo tema også litt i dag. Men også økt sikkerhet, klimamål åpenbart, og faktisk også potensielt en bedre mobilitet gjennom bruk av ny teknologi. Nå ble det nevnt også hvem som var partner her. Her hele gjengen. Vegvesenet jo med. Som oppdragsgiver, ikke sant? De kjøper inn fergetjenester. Og vi har også hatt med Sjøfartsdirektoratet, nå jo Hareide der. Og utstyrsleverandører, og 3 av 4 fergerederier, bare Boreal som ikke hadde kapasitet til å være med her. Så det en veldig kompetent gjeng det her. Og da har vi sett på ulike konsepter eller type trafikksituasjoner og overfarter. Både kortere og lengre overfarter, enkle sånn 2-3 havns anløp til det som bestillingsanløp med veldig mange ulike anløp. Og sett om konseptene vi kommer frem til har, om de kan faktisk brukes på ulike typer trafikksituasjoner, for å si det sånn. Og det ikke så store forskjeller. Løsningene fungerer egentlig på tvers. Og det innebærer da ofte å ha flere mindre fartøy i stedet for et stort, som da har en høyere mobilitetsgevinst, altså hyppere avganger. Og du kan optimalisere med et mannskap på land, som da kan håndtere flere fartøy. Det egentlig det aller viktigste her. Da får du mer for pengene, og du får en bedre mobilitet. Så vi har da gått gjennom alt som skjer fra man planlegger en reise med en ferge til man faktisk har kommet frem, både vanlig drift og nødsituasjoner, og sett på hvem det som gjør hva i dag? Hvem har ansvar, hvem utfører, og hvem støtter? Og vi har de vanlige rollene, kan du si, ombord, navigatør, matros og maskinist, men vi har også innført da kontrollrom på land og bare ren automatisering. Og så har vi gjort en funksjonstildeling her og sett i fremtiden hva det vi kan gjøre smartere. Og det ganske mye. Og det mange lavthengende frukter som selvfølgelig fergerederiene allerede i gang med. Men den store endringen her å gå fra enkeltferger til et system av ferger, inkludert en kontrollsentral på land. Og tenke et transportsystem. For i dag så hver ferge 100% selvdreven og selvhjulpen, og skal kunne operere helt alene. Og det ikke noe grunn til at vi ikke kan tenke nytt når vi har denne teknologien tilgjengelig. Så i det fremtidsscenariet vi har tegnet opp, så vil det alltid være en ferge på vei til deg. Det sitter mennesker på land og tar seg mye av den konvensjonelle driften, og så det selvfølgelig en ferge verdt ombord for å hjelpe til i en nødsituasjon. Så kommuniserer fergene med hverandre. De kommuniserer med bilene som kommer, og lastebilene, og kanskje til og med deg på sykkel, for du har også en mobiltelefon med deg. Slik at fergen kommer når du trenger det. Og du behøver egentlig da ikke å tenke på de fergetidene. Nå jo dette en forenklet skisse, som dere ser her. Små ferger og tegnet litt sånn naivt. Men det konseptet. At du som bruker skal ikke oppleve at det så veldig mye verre enn å kjøre på veien, fordi fergen kommer når du trenger den. Så det vi har konkludert med, dette en rapport på 44 sider, som offentlig tilgjengelig, som dere gjerne må lese hvis dere har lyst, at vi må ha utviklingskontrakter for det første, sånn at oppdragsgiverne, da primært veivesene, men også fylkeskommuner og kommuner, tilrettelegger for at den teknologien kan tas i bruk. Og så ikke minst da at vi løfter blikket fra en og en ferge til det vi kaller transportsystem. Og vi må gjerne se det i samband med alle andre transportformer også. Det jo en krevende jobb, men vi må på en måte tenke system her. Og vi har diskutert også litt med hva veivesenet sin rolle, og hva fergerederiens rolle i forhold til infrastruktur på land. Du må jo åpenbart ha grønn strøm, nok strøm. Vi må ha 5G-dekning for å kunne virkelig ta i bruk den nye teknologien. Og med Hareide så har vi diskutert dette med
godkjenning hos Sjøfartsdirektoratet, at det I dag en ganske tung prosess, fordi det en sånn alternativ designprosess med risikobasert godkjenning som tar mye tid for næringen og for de som skal regulere dette også. Så der må vi etter hvert få på plass et regelverk som litt mer lettbent for å faktisk kunne følge med teknologien. Og redusere da behandlingstiden. Men nå har jo Vegvesenet kommet med en spesifikt anbud på nytt, altså på Lavik-Oppedal, som var det første fergestrekningen som tok I bruk elektrisk ferge. Ampere går der. Så fra 2024 så det nytt anbud, og da det tilrettelagt for autonomi og digitalisering I mye større grad. Så nå løfter de frem, eller pusher frem næringen til å levere løsninger. Og alle fergerederiene selvfølgelig veldig interessert I å vinne denne kontrakten. Så det akselererer jo denne utviklingen, og veldig, veldig bra. Det en sånn utviklingskontrakt vi vil ha. Og I motsetning til tunnel, da, som ikke vi får eksportert, så dette en eksportvare for Norge, som kan være et potensielt industrieventyr. Jeg tuller ikke, altså, det så mye oppmerksomhet fra verden til Norge, fordi vi kjempegode på maritimt. Vi har hele klyngen. Og vi er ledende på nullutslippsløsninger, og nå også ledende på autonomi og på en måte smart bruk av teknologi. Så dette kan bli en flott eksportnæring for Norge med mange arbeidsplasser og mye verdiskapning. Så derfor det viktig at vi tenker på sjøveien I større grad. Den veldig likeholdsfri, ikke sant? Den helt fleksibel. Det fantastiske muligheter, og jeg oppfordrer alle til å støtte opp om dette med de dere snakker med. Det får for lite plass I vår samferdselspolitikk, mener jeg. Takk. Jeg mener at det også har en god del regnestykker I denne piloten som folk kan se på. Har det ikke det også? For det jo detaljerte regnestykker, dit kommer vi ikke. Men vi har jo sagt at hvis du skal bruke 400 milliarder på fergefri E39, så får du ganske mange ferger. Altså en sånn liten ferge koster kanskje 50 millioner, en stor ferge kanskje 100 millioner. Da. Så det et enormt potensiale, og ikke minst da fordi du vil kunne bygge industri rundt dette også. Tusen takk skal du ha. Da kan folk logge seg inn og se på hvordan det ligger an hos dere. Så var det Gunnar Eskeland. Du kan komme opp Gunnar S. Eskeland. For på våre samlinger så ønsker vi stadig å høre hvordan problemstillingen vi trekker opp kan se ut fra en forskers perspektiv. Og derfor har vi invitert deg, Gunnar S. Eskeland. Du professor I ressurs- og miljøøkonomi med Norges Handelshøyskole I Bergen. Og velkommen til Oslo. Tusen takk. Du kom der over fjellet I går, og du har jobbet med dette temaet I mange år, og også inkludert I dette gjenbruk, sløsing, energieffektivisering og sirkulær økonomi, og så videre. Og kunne da begynne med å spørre deg, hvordan vurderer du dette med at noe av den offentlige samtalen nå dreier seg om mindre sløsing og hardere prioriteringer, også når det kommer til dette med transport og så videre, og bygg og hele pakka? Altså, det jo lissepassning til meg som en økonom som veldig glad I faget mitt. Fordi vi økonomer jo ofte de som være litt surmakede og se på prosjekter og si, trenger vi dette? Kan vi gjøre dette mindre? Og så videre. Så jeg synes det veldig bra. Og så synes jeg at vi har lært en del viktige ting over de siste årene. Da. Og en av de tingene vi har lært at når vi utbedrer transportsystemet vårt, kan det hende at vi gjør det for å få lavere utslipp av typen elektrifisere tog eller den slags. Men selve landskapsendringene, selve infrastrukturinvesteringene veldig kostbare, veldig CO2-intensive og endrer landskapet som har andre viktige miljøkonsekvenser da. Men dette regnes det ikke så mye på. Nei, men vi har regnet nok på det siste til å vite at det har mye å si. Altså. Jeg vil jo si at ofte så kjemper jeg litt med en ingeniørdominert dialog, og blant ingeniører og til og med naturvitere så det en viss farlig tendens, vi synes, økonomer synes det farlig, til å tenke at det ingenting som dyrt hvis det varer. Det gjør ikke noe, for det står der så lenge, og da
betaler det seg alltid til syvende og sist for menneskeheten. Og det tenker jeg at altså i vår tid er det ikke så vanskelig å se at det er feil, for vi blir alle litt ydmyke når vi ser skjæringene til moderne motorveier, bare for å si det sånn. Det er rett og slett utrolig mye masse som flyttes, og jeg har da tillatt meg, jeg litt sånn skipsfartsentusiast, og på en måte si at jeg tror vi Norge av internasjonal skipsfart en utslippsintensiv, nødvendig næring internasjonalt. Det ikke så mange som bryr seg om den. Jeg jobber mye med skipsfart fordi at det en bransje jeg tror vi kan være med å endre internasjonalt. Og hvis vi tenker liksom fergefritt Vestland eller Bjørnafjorden nå, enorme infrastrukturendringer. Jeg kan fortelle at det mange også på Vestlandet, også de aktuelle stedene, også blant de som har en strevsom arbeidsreise, som rister på hodet og sier vil vi dette. Og et litt viktig element i en sånn diskusjon dessverre at selv om det mye penger, så det ikke først og fremst våre penger. Og dette penger som vi ikke får hvis vi ikke bruker det til det. Så vi skal være oppmerksom på at politikken her skal ikke stole alt for mye politikken, vi skal ikke stole alt for mye på ingeniørene. De glad i å bygge. Men økonomene, de var bare... Nei. Nå kommer punchlinen. I Norge har økonomer litt for mye og litt for pompøs makt. Det en tendens til i Norge å si at heldigvis det noen som har regnet på totalen. Vi kaller det samfunnsnytte. Dette samfunnsøkonomisk analyse. Nåverdien positiv. Eller nåverdien negativ. Mm. Eller dette lønnsomt, dette ikke lønnsomt. Og jeg vil si, plukk det fra hverandre. Spør, hvilke fordeler du har tatt med, og hvilke kostnader du har tatt med, når du tillater deg å si at dette samfunnsøkonomisk analyse, og at heldigvis det jeg som har svaret, for jeg den som har regnet på totalen. Plukk det fra hverandre, det ikke så viktig, det ikke så vanskelig. Samfunnsøkonomisk analyse, jeg underviser i dette, sier til studentene mine det vi kaller samfunnsøkonomisk analyse i Norge. Og det alltid for pompøst. Alltid. Og det alltid for normativt. Det samfunnsøkonomisk analyse hvis vi skal presentere det ærlig, det å si at det vi gjør i samfunnsøkonomisk analyse, det at vi utvider en vanlig investeringsanalyse med effekter som ikke vanligvis verdsatt i et marked. For eksempel ulykker. For eksempel salamanderdød. Eller friluftstap. En veldig viktig del av samfunnsøkonomisk analyse i transport å verdsette de tidsbesparelser og reduksjoner i øvrige transportkostnader som du får når prosjektet realisert. Veldig viktig del av det. Ofte det hele greia. Men for meg så samfunnsøkonomisk analyse veldig ofte at det inkluderer miljøeffekter. For eksempel helseeffekter av luftforurensning. Det har jeg gjort hele livet. Veldig interessant ting med den. Jeg begynte med dette i 88. Veldig interessant del av det. I Mexico City. Veldig interessant del av det, eller bare for å gi en illustrasjon, det at i disse årene så har økonomer og epidemiologer regnet på helseeffekter av luftforurensning. Og over de 10 årene så har den estimerte konsekvensen av luftforurensning og følgelig av reduksjon i luftforurensning økt. Så selv når vi regnet etter dette på beste evne, på 90-tallet og på 2000-tallet og 2010-tallet, så har vi altså brukt lavere doseresponsfunksjoner, heter dette, enn det vi ville gjort i dag. Så det var ikke fordi vi ikke var interessert i miljøet eller noe sånt, men det bare fordi at vi har blitt, etter min mening, så har vi blitt flinkere på det. Og dette har kommet dit nå, at når Obama presenterte sin Green Power Plan, som skulle ta ned utslippene fra kraft i USA, av CO2-hensyn, så var helseeffekten av de assosierte luftkvalitetsforbedringene nok til å finansiere planen. Så helseeffekten av luftforurensning svære greier. Og vi har alltid trodd at de var mindre. Nettopp. Her det mange goder i
avhengig av hvilken retning man ser dette fra. Men det vi sa da vi inviterte deg, Gunnar, var summen av alle prosjektene lar seg vanskelig forsvare innenfor rammen av en ansvarlig økonomisk politikk og vedtatte klimamål. Det skrev vi om dette arrangementet her i dag, når man så på alt som ligger der og planer for norske veier og så videre, og bygg for den slags skyld. Og derfor må det tenkes nytt om store offentlige veier og byggeprosjekter, skrev vi da i invitasjonen her. Hva er dine tanker om dette fra ditt ståsted innen ressurs- og miljøøkonomi? Hvis du ser på det som ligger i pipeline nå i Norge, hva man skal bygge, veier og så videre. Kan man gjøre dette innenfor dagens klimamål? Nei, på ingen måte. Men jeg tenker at, altså jeg sa litt om for pompøst, A, ingeniører, B, økonomer, C, Norsk Transportplan. Det er et politisk dokument, og det er mer preget av julenissens ønskeliste enn av noe annet. Det kalles plan, det burde ikke være så veldig farlig ord, for alle burde skjønne hva det er for noe. Det er en prosess som innebærer at man, alle politiske krefter tilsier jo at jeg må bare få greia mi inn i NTP. Det er mye større insentiver for meg til å få det inn enn for andre til å holde det utenfor. Og så synes jeg det var litt morsomt når Hareide i regjering så på denne planen og sa, nei, dette kan vi ikke gjøre. For noen som sa, det er litt uvanlig å høre en politiker som forteller oss hva vi ikke kan få. Det er liksom ikke bransje, det er liksom ikke forretningspotensialet for en politiker å si det. Så var det en smarting som sa, du, tenk på KrF da. Deres greie er jo å fortelle om ting vi har lyst på som ikke vi kan få. Ja, nå skulle jo Hareid vært der for å svare. Jeg får umiddelbart lyst til liksom å ha tilsvar her, men greit nok. Men vil du si... Nei, men den er alt for stor. Ja. Og i mitt fag så har en interessant ting som har skjedd de siste 20 årene, det er at vi har på en måte vi har gått løs på det vi kaller for samfunnsøkonomisk analyse, og spesielt med tanke på klimaproblemet, så skjedde det en liten revolusjon når noen sa kanskje det er sånn at når vi har spesielt langtlevende prosjekter, så må vi bruke en lavere diskonteringssats. Det vil si at du på en måte klarer å verdsette fordeler som ligger kanskje annen halvdel av århundre foran oss. For vanlig samfunnsøkonomisk analyse sier glem det, det er ikke noe viktig. Men hvis du tar en... Så det var et godt faglig argument for å gjøre det. Noen år senere så ble det plukket litt fra hverandre igjen. For vi så det at dette gjelder nok først og fremst når du snakker om prosjekter uten usikkerhet. For tenk deg følgende. Tenk deg at vi nå ser på en samfunnsøkonomisk analyse av snøgtog mellom Oslo og Bergen. Og så sier folk, nei, kan ikke gjøre det. Det er gode grunner til ikke å gjøre det. For eksempel et av dem er at ifølge Vista analyse, tror jeg, så er det sånn at det tar 50 år før det blir klimaneutralt. For det er så mye utslipp i byggeprosessen, ikke sant? Så det var en grunn da. Men så hvis vi tar det til renteargumentet, så er det også sånn at, ok, hva er det vi gjør hvis vi nå prøver å forsvare det prosjektet ved å skru ned diskonteringssatsen, altså på en måte flytte vektingen av fordelene til langt ut i prosjektet? Hva er det vi gjør da? Jo, da sier vi at hvis ikke vi gjør det, så verdsetter vi ikke tilstrekkelig fordelen av utslippsfrie reiser langs bakken, langs et jernspor mellom Oslo og Bergen etter 2050. Så med andre ord, da tar vi på oss en litt påståelig holdning og sier at nå tenker vi på fremtidige generasjoner, og vi har bestemt oss for at de kommer til å reise ganske mye langs bakken mellom Oslo og Bergen. Ikke sant? Hva mener du si med dette? Vet man ikke nok om fremtidens reise? Nei. Hvem er det også oss som vet om vi har innmari lyst til å reise mellom Oslo og Bergen etter 2050? Det vil jeg si, nei, det vet vi ikke noe om. Eller vi vet... Hvis vi aksepterer at vi... Nei, jeg tenker at det kan gå til at vi lever i et århundre som skal bli småbyenes renessanse, og da skal vi huske på at både Oslo og Bergen er småbyer. Ikke sant? Så ja, det kan hende vi reiser alt for mye i Norge. Det er en mulighet, og kan det ennå at vi kommer til å reise mye mellom Voss og Bergen, og mye mellom Fagernes og Oslo, ikke sant? Men en sånn bane avhenger av at vi synes vi vet ganske mye, ikke bare om at vi har lyst til at fremtidige generasjoner skal ha det bra, men hvordan vi har lyst til at de skal ha det bra. Så hvis du inkluderer litt usikkerhet, litt ydmykhet med hensyn til hvordan verdens fremtid ser ut,
så kan det hende at du bremser investeringen I infrastruktur, ikke akselererer den, det var det som var poenget mitt. Dette skal vi komme litt tilbake til, men Naturvernforbundet her I dag har jo lagt frem en lang liste over samferdselsprosjekter som forbundet mener da må skrotes eller nedskaleres. Og verden rundt oss, den urolig. Det mange usikre komponenter når det gjelder klima, ressurstilgang, renter, økonomi og så videre. Og kan du si litt mer om hvordan du tenker på for eksempel noen av de store tingene som ligger rett I planen for å skulle bli bygd I Norge? Innenfor transport. Hva tenker du da? Bør man liksom si stopp? La oss sette oss ned en gang til. Hvis du hadde et møte med Støre for eksempel. Jeg tror ikke vi skal si hverken stopp eller tut og kjør. Men jeg tror at vi skal, jeg synes godt vi kan være adskillig mer kritiske. Og jeg synes det var hyggelig måten veivesene var det vel nå som på en måte ba om det. Kanskje vi skal bygge tre I stedet for fire filer og den typen ting. Kult, veldig godt kommunisert, synes jeg. Ikke sant? At skal du ha 110 km I timen, så må du ha mye større radius på kurvene. Det blir tøffere skjæringer I landskapet og sånt nå. Og jeg tenker litt når jeg tenker fergefri ditten og datten på Vestlandet. Ja, vi kan godt leke at vi bor på Østlandet, men vi gjør ikke det. Og de byene vi glad I, Haugesund og Stavanger og Bergen, de jo sånn som de fordi de I en topografi hvor det bratt, og hvor sjøveiene har vært de viktigste. Så det naturlige der å fortsette med ferger og ikke holde seg med fergefri vei? Ja, det mange som glad I fergene. Jeg sier jo ofte det og flørter hvis jeg I sånne senioruniversitet eller noe sånt. Da sier jeg hovedelementet som feil I nyttekostnadsanalysen, det svele. Mange av oss glad I svele. Ja, det jo noen som det, for all del. Så det jo sånn... Jeg skal bare ha deg til å utdype litt det du sa før vi skal over på neste. Du kommer opp på slutten også. Bygger vi med nåtidens øyne til en fremtid som helt endret, eller som kan bli endret? Både når det gjelder økonomi, klima, miljø og folks transportbehov. Kan du utdype det litt? Du skrev nemlig til meg, det kan bli premature og for langsiktig hvis man erkjenner at verden utvikler seg I en litt usikker retning. Ja, altså nå det mange som synes at vi må gjøre ting veldig fort. Jeg ikke enig. Men om vi nå har... Ja, hva tenker du på det? Ja, det det. Altså, vi sett at vi aksepterer at vi har veldig hast med utslippsreduksjoner, så kan det jo likevel hende at vi på en måte har kjøpt elkjøretøy I Norge for fort. Fordi vi på en måte begynte å kjøpe mange selv når de var ganske dårlige. Det ikke en veldig viktig illustrasjon, for kjøretøy lever bare I 10 år, ikke så innmari farlig. Men mange andre ting som vi bygger og kjøper varer veldig lenge, og hvis du da på en måte akselererer ting for tidlig, så bruker du veldig mye ressurser. Da når jeg kom til Bergen I 2008, så hadde de bygget noen kjempeflotte ferger basert på gass mellom Os og Halhjem. Mellom Os og Sandviksvåg på Stord, og det var kjempekule ferger. Og saken var at hvis vi bare bygger disse, så kommer de til å bygge de resten av verden. Ja, ok. Men I Norge så har vi da på en måte, nå har vi erstattet dem, og nå har vi bygget Ampere, som jeg synes kjempeflott eksempel. Svise bilder av Ampere, den som første elektriske fergen på tvers av Sognefjorden, og så sier jeg at dette kjempekule greier. Bare se på det, kjempekule greier. Jeg har ett kritikkpunkt. Ja, hva det for noe? Jo, den burde vært malt grønn. Men du kan, ikke bare kan du ikke se at den grønn fra månen, du kan ikke se at den grønn fra fly, og du kan til og med stå på dekk og reise med den uten å vise at du reiser med en utslippsfri ferge. Jeg synes det en skandale. Så siterer jeg Trump. Hva slags mannfolk du hvis du ikke kan skryte av deg selv en gang? Dette synes jeg var en god avrunding til neste innleder, for du skal nemlig opp igjen på slutten og konkludere her. Så det kan jo bli spennende. Gunnar, tusen takk så langt. Nå skal vi ha opp noen som omsetter alle de ønskene her I praktisk politikk I Oslo kommune. Sirin, du her? Da det Sirin Stav nemlig, som da byråd I Oslo. For tema for denne frokosten. Ja, vi må gi seg... Gunnar skal opp igjen, men han kan få applaus to ganger. Tema for denne frokosten jo dette I bunn og grunn. Hvordan kan vi vise mer måtehold, nedskalere gigantiske veiprosjekt og store bygg, og heller bruke pengene på vi sparer på så få fram klimavennlige løsninger? Så har jo det offentlige I mange år, det har veldig stor innkjøpsmakt, selv om ikke man alltid legger merke til den, men Sirin Stav, du byråd for miljø og samferdsel I Oslo, og representerer Miljøpartiet De Grønne.
Dere har jobbet mye med dette, og hvordan jobber dere med problemstillinger som dette i Oslo kommune, når man er innkjøper og skal drive på med masse aktivitet? Jo, takk først for din invitasjon hit til å snakke om noen som går i kjernen på noe jeg veldig opptatt av. I Oslo så gjør vi jo veldig, det mange eksempler på hvordan vi bruker innkjøpsmakten vår. Kanskje det eksempelet vi bruker mest nå bygg- og anleggsplasser. Vi jo en stor innkjøper. Vi kjøper inn, vi investerer for 8-10 milliarder kroner i hvert år i bygg- og anlegg. Så vi har jo da en tydelig, ett av tre viktige kriterier, eller mål i anskaffelsesstrategien vår, handler jo da om miljøkrav. Og det tydeligste eksempelet der jo at vi i våre egne byggeprosjekter så stiller vi krav til utslippsfri anleggsplasser. Før 2016 så hadde ikke verden sett en elektrisk gravemaskin. Så gjorde vi en pilot på det. I 2019 så ble det standardkrav. På tre år har vi fått 100 elektriske anleggsmaskiner. Og i år så regner vi med at vi vil ha 350 elektriske anleggsmaskiner eller gravemaskiner, og det fordi vi stiller tydelige klimakrav, og vi de første som gjorde det, og skapte et marked. Og vi skaper også et marked ved at vi, siden denne staten litt sidrumpa, ikke stiller disse kravene, så skaper vi et marked sammen med andre byer, så vi leder også et nettverk som heter Clean Construction, og vi har med et initiativ som heter Big Buyers Initiative med andre europeiske byer, globale byer, i C40-nettverket, som et klimanettverk for storbyer, hvor Oslo bare lilleputt, og vi invitert med fordi vi en grønn pionerby, innovasjonsby. Og de kopierer våre løsninger. Så når LA og Paris og Stockholm og Paris, Barcelona, stiller de kravene, så skaper de markedet. Men det jo veldig synd at ikke staten med på ballen her og stiller de samme kravene. Det håper vi, for det bra for næringen. Og jeg var i går på et møte med et toppmøte for næring for klima i Oslo, hvor det mange næringsaktører, de sitter og tripper og venter på at staten skal stille de samme kravene, og vil at vi skal stille enda tøffere krav i Oslo. Så vi føler at vi stiller ganske tøffe krav, men her også næringen klare, eller mange av dem i hvert fall, og vi ser at oppslutningen øker. Vi har sånne klimaundersøkelser, både holdningsundersøkelser blant befolkningen i Oslo, men også blant næringslivet, og der en 20% økning bare på noen få år, i tilslutning fra rundt 40% til nå opp under nesten 70% for tøffe klimakrav. Så det en vilje der. Vi stiller selvfølgelig også krav til vår egen kjøretøypark, der vi har satt betydelige midler også til å skifte ut alt fra elektriske traktorer og hjullastere til gressklippere skal bli elektrifisert, for vi skal ned til null i 2030. Og da må vi stille krav, så vi må feie for egen dør, og vi må stille krav til de private. Så det et konkret eksempel. Og så det sånn, siden vi står for en femtedel av byggeaktiviteten i byen, både private og staten en veldig stor aktør, spesielt i Oslo. Og da har vi jo tenkt hvordan kan vi kreve at de også stiller disse kravene, og derfor stiller vi nå krav i reguleringsplaner. Det prøvde den forrige regjeringen å bestride om det var lovlig, men vi har kjørt på, så får det heller stå sin prøve i retten. Da. Hvis det der de har tenkt å prøve å spenne bein på, så håper jeg at den nye regjeringen nå litt mer fremoverlente. Men vi stiller krav til fossilfritt i reguleringsplaner, og det betyr nå at for eksempel alle de 7 reguleringsplanene som bystyret vedtok i første kvartal 2022, så det reguleringsbestemmelser om fossilfri bygg- og anleggsplasser. Så det sånn vi både bruker vår innkjøpsmakt, men også vår regulatoriske makt til å drive den utviklingen vi ønsker oss, og komme til null utslipp. Så vet jeg at en del kommuner sliter med når de da har laget sin reguleringsplan og så videre, og skal for eksempel bygge da store, eller private skal bygge store bygg midt i sentrum eller rundt, at de kunne så inderlig ønske seg å kreve at de skulle være nullutslippshus eller selvforsynte med strøm, kreve sol i bygningsmaterialene, sol på taket, men så sier de at de kan ikke dette fordi loven forhindrer det. Hva din ditt syn på det? Ja, nei, jeg begynner med å klimavaske hele lovverket. Altså, det gjelder jo mange sektorer, men både plan- og bygningsloven og veitrafikkloven, altså, det her jo lovverk utformet på en tid hvor man hadde
både et annet syn og verdensbild, og ikke minst kunnskap om å la til grunn andre premisser, hele veitrafikkloven, hvordan det på en måte, hele det premisset der er jo at det er raskest mulig fremkommelighet, spesielt for biler da. Nå har vi har laget egne standarder og normer i Oslo, for vi føler at normer til Statens vegvesen er helt utdatert. Så vi har laget en egen Oslo-standard for sykkelveier, fordi det er ubrukelig, det vi har fra statlig hold. Og vi må utfordre de premissene som er der. Da. Litt også apropos det som ble sagt her om samfunnsøkonomiske analyser, så er jo det, den inputen man legger inn påvirker hvilken output man får. Og når, det er jo en gjennomgangsutfordring med samferdsel, er jo at man tar ikke utgangspunkt i, altså det prosjektmålet samsvarer ikke med de overordnede politiske målene. Det samsvarer ikke med klimamålene, med helsemålene, folkehelsemålene våre, med effektiv transport og så videre, nullvekstmål, nullvisjonsmål. Vi har så mange overordnede mål, og så gjenspeiles ikke det i det prosjektmålet. Og da får man jo også, og i tillegg, jeg er veldig opptatt av at disse samfunnsøkonomiske analysene, de legger som et premiss at det er et gode at trafikken øker. Fordi de legger som premiss at spart tid for bilister, det er en av de viktigste liksom, det vektingene i de analysene. Da selvfølgelig, på tross av det, så kommer jo E18 ut som ekstremt negativt samfunnsøkonomisk nytte. Men likevel, disse prosjektene ville vært enda mindre nytte eller en negativ verdi for samfunnet hvis man hadde lagt inn de riktige premissene. Så det er noe med, det er ikke helt samsvar her hvordan staten opererer, så her må man jo inn også i de malene til staten ref forrige taler for hvordan man regner, og det her er jo på en måte også de som utfører disse analysene, de må jo forholde seg til statens maler, så det er, Finansdepartementet sitter jo med all makt her til å definere hva som er lønnsomt og hva som er hva som blir liksom, to streker under svaret, hva som er bra samfunnsutvikling, sånn kan vi ikke ha det. Det må være i hvert fall oppdatert med forskningen vi har i dag. Da. Så her er vi inne på ny forskning igjen, og gammel for den slags skyld, men hvor viktig det er å legge det også inn. Men så var det dette med bygg. For dere er en stor utbygger også når det gjelder hus og bygninger. Og vi har diskutert i dag dette med at de som produserer lavkarbosement, de trenger jo kunder. Etter hvert, og også de som lager grønt stål, de trenger også kunder. Hva kan en sånn småby, som Gunnar kalte det, som Oslo bidra med der? Som innkjøper og utbygger. Vi stiller jo, og det er noe vi jobber med nå, med å stille mer krav også til sirkularitet, både i, altså generelt, spesielt så bygg- og anleggssektoren er jo der vi... Vi har jo hatt veldig mye fokus på direkte utslipp i Oslo, og da er det transport, avfall og bygg- og anlegg. Men indirekte utslipp står for 6-13 ganger så mye utslipp som de direkte. Det er direkte utslippene Parisavtalen pålegger oss på en måte å ta tak i, fordi det er de vi kan på en måte redegjøre for. Men Norge og Oslo forbruker jo noe voldsomt. Det er vi som kan påvirke, liksom, styre etterspørselen og sånn sett påvirke verdikjedene. Og det må vi ha mye mer fokus på. Så vi jobber nå med også å se hvordan vi kan stille enda mer krav. Vi stiller jo en del krav, men til materialbruk for eksempel, og til ombruk, hjembruk, og at vi må rett og slett rive mindre. Men denne verdikjeden og dette markedet som vi snakker om med Per Brevik fra Norcem, de trenger jo noen som kan kjøpe og noen som er villige til å betale mer enn det denne utslippsintensive byggematerialene koster da. Er det en oppgave for en type hovedstad som Oslo? Mm. Ja, vi har jo vært villige til å betale mer når vi har stilt disse kravene i transportfeltet for eksempel. At vi, det er jo, på kort sikt så kan det jo være en kostnad, spesielt for frontrunners, enten det er for, som kommune som stiller de kravene, eller det er for næringsliv som må gjøre den investeringen. Og så faller jo prisene når det blir et marked. Det er for alle parter. Det er derfor vi har innpå det. Det er viktig å skape et marked. Det er synd at ikke staten er med på oss på å bidra til å skape det markedet. Det er noen nye toner nå, så jeg håper det kommer, men det er veldig viktig, for da blir jo også lønnsomheten bedre. Når det blir mainstream, så går prisene ned. Og så er det jo også sånn at når pris på karbon kommer, så blir det jo enda mer lønnsomt. Så jeg bare også nevner at klimakrisen vil koste oss jævla mye, så på en måte, hva er lønnsomt og pris da? Det er jo, ja, kostnadene for å rydde opp når vi ikke får tilpasset byen vår i klimatilpassningen, er ekstremt dyrt. Det er bare å se på sånne nedbørstilfeller i København for noen år siden, hvor mange milliarder i erstatningskrav. Så vi må på en måte se dette,
Ja. Opp mot hverandre. Ja, siste spørsmål før vi får opp et par til som skal samtale litt med deg. Så er det dette med, vi snakker i dag om at man må kanskje være mer nøktern, vise mer måtehold, at man må tenke annerledes på ting. Du snakker litt i sted om at det begynner å synke inn i befolkningen, eller at flere aksepterer det, at ting kanskje ikke kommer til å være helt likt som det har vært før. Kan du utdype det litt? For dere har jo skapt bruduljer i Miljøpartiet De Grønne i Oslo i over mange år, men ble allikevel gjenvalgt sammen med de andre. Hvordan ser du befolkningen og knyttet til dette med betal litt mer for noe som er grønt og utslippsfritt, endre på ting? Det er jo... Jeg tror jo folk ser fordelene her ved å legge litt mer i det. Og så er jeg ikke helt enig i premissen at det nødvendigvis blir dyrere. Det er på kort sikt som er villig til, og det må jo vi som kommune og fylker og stat bære den kostnaden i starten også. Men det går jo på bekostninger nå, ofte. Ja, eller på det, dagens politikk går også på bekostninger nå. Det er noe med å få fram også fordelene her, og det bør vi kanskje bli enda flinkere til å snakke om, fordi... Og det er også et paradoks her, det er bare et eksempel, en sak jeg har jobbet litt med i det siste, Fornebubanen. Den koster jo halvparten av E18, men prislappen på E18 får jo nesten ikke noe oppmerksomhet. Det er liksom det alle journalistene skriver om, hvor fantastisk dyr Fornebubanen blir. Men så koster E18 dobbelt så mye, sannsynligvis enda mer, for du har ikke regnet inn finanskostnader, og den prislappen blir sikkert høyere. Men det er noe med, det er liksom hva vi er vant til å betale for og ikke. Ja, vei skal vi ha. Men bane, det tar vi oss ikke råd til. Det som på en måte, vi har jo hatt en vinneroppskrift i Oslo i 100 år med å bygge ut langt langt skinnegående transport. Og det har vært en suksess. Så det ble nevnt her, NTP-bonanza. Staten selv har bidratt til å drive opp prisene fordi de har hatt en absurd, absindig NTP-plan. Som gjør at vi nå... Sitter med høye kostnader, selvfølgelig i verdensbildet, og veldig mange faktorer som bidrar til de økte kostnadene, materialkostnader og energipriser og så videre. Men staten her har gjort det dyrere for alle, også for Oslo kommune. Også når vi snakker om sin tema vei her, da. Vi bygger spesielt de store veiprosjektene, er jo inn til byene, der vi ikke vil ha dem, eller der det vil påføre de som bor i byen store kostnader, store helseulemper. Store kostnader og utrygge skoleveier. Det er enorme kostnader, men det er ikke målt i kroner å gjøre. Og så er det sånn at det er også ofte tunnelprosjekter. Og tunnelprosjekter, det er jævla dyrt. Det er ikke bare jævla dyrt i investering. Det er jævla dyrt i vedlikehold. Det koster 10 ganger så mye å vedlikeholde en veitunnel som en vei i dagen. Og da betyr det at vi gjør den kjempeinvesteringen i for eksempel Vestkorridoren E18 nå, som er... en engangsinvestering på 60-70, kanskje 80 milliarder, hvem vet. Og så skal vi vedlikeholde veitunnelen i uoverskuelig fremtid, til 10 ganger av prisen av vedlikeholdet en vei i dagen. Og vi bruker bare en kvartdel eller noe sånt, eller mindre enn det, av veibudsjettet vårt på vedlikeholdet veier. Vi bruker, fordi det er så jævla moro å klippe de snorene for noen politikere. Men nå tror jeg nesten jeg må stoppe det, for vi har invitert Høyre her i dag, men de kunne ikke komme, så du burde jo egentlig gått over en diskusjon nå. Dette her, som du skjønner, dette brenner du for. Men du skal bare bli stående. Det bryr du om. Du skal bare bli stående, for vi skal ha opp Gunnar Eskeland igjen, og så skal vi ha opp Anders Bjartnes. For vi skal nemlig runde av snart. Så skal du få applaus helt til slutt når du er ferdig her nå. Vi har fått synliggjort i dag hva som trengs å gjøres for å gjøre ting mer klimavennlig. Men Anders, hva tror du om fremdriften her? Liksom endre tankegang og så videre? Jeg synes Erling Sande er jo jeg må si, det er veldig oppløftende å ha en politiker på en sånn talerstol som vi har hatt her i dag, som griper tak i disse problemstillingene her så kunnskapsbasert og skikkelig som det han gjorde. Så det er jeg veldig glad for. Så jeg merkte én ting, og det var at han var veldig vag når det gjaldt løfter om å bruke penger på disse her lavkarbonløsningene. Der var han mer sånn wishy-washy, men tilnærmingen var veldig god da. Så det tenker jeg var sånn veldig sånn, ja, det tror jeg, dette var viktig sånn sett da, de signalene han kom med her i dag, på hvordan dette her bærer videre. Og så er disse her bare liksom, disse her samfunnsøkonomiske analysene er jo veldig interessante å gå inn i. Og det med input og output, du får jo altså, shit in, shit out. Sånn er det. Og her er det jo, og det tror jeg at, liksom, at vi som da på en måte ikke er samfunnsøkonomer,
men som skjønner litt av hvordan dette tankesettet bygd opp, i stand til også å bryte det ned og vurdere inputen. Det en veldig viktig... Hva mener du med nytte? Veldig viktig, veldig viktig ting da, Anne, for, i disse diskusjonene, at vi liksom klarer å liksom problematisere en del rundt hva inputen i disse her regnestykkene. Mm. Så var det en ting som Gunnar var inne på, og som gjaldt dette med, og det mange ting man ikke vet, man litt for raske til å tenke på at man skal skynde seg å investere for å kutte utslipp fort, og så videre. Det noen av dere andre som har lyst til å kommentere på det? For eksempel så nevnte du, Gunnar, dette med vindmøller. Skal man sette opp dårlige vindmøller i dag og håpe at det, liksom, det skal føre til at de blir bedre? Trenger man mer forskning? Vet man hvordan veiene ser ut og folks transportbehov betyr i fremtiden? Kan man for lite egentlig? Hva tenker du som sitter i Oslo og bestemmer over en ganske stor pengesekk? Og man kan for lite om... Ja, kan man for lite om hvordan fremtiden ser ut om 10, 20 og 30 år nok til å vite at man putter pengene i de rette stedene? Altså, ingen kan spå fremtiden, men vi må, for som politikere er det jo å peke ut en retning og en vei, da, hvor er det vi vil ta samfunnet. Så når vi velger å bygge fornebanen, velger å satse på skinnegående transport fremfor motorvei, så sier vi noe om hva slags samfunnsutvikling og byutvikling vi ønsker oss. Og der har vi jo en del kunnskap som vi velger å basere oss på, om oppdatert trafikkforskning, hvordan skape gode byer, gode byrom, redusert biltrafikk, og alle fordelene det har med seg, både når vi inn på anleggsplasser, hvordan det bidrar til bedre HMS. Altså på Klosterenga så har vi en bygge- og anleggsplass som bygger hele ny Klosterenga Park, som i seg selv bilder på den grønne byutviklingen med bekkeåpning og kulturspark, hvor vi gjør det med elektriske gravemaskiner, med redusert vibrasjon, så det blir bedre HMS for de som jobber på anleggsplassen. Og barnehagebarn, tre barnehager rundt der, de kan sove ute under anleggsperioden, de trenger ikke ha stansperioder. Så det hvordan vi gjør dette her, både underveis og dit vi skal, og få fram de positive sidene. Det samme med når vi jobber for å redusere biltrafikken. Vi vet at du aldri kan bygge deg ut av kø, kork og kaos. For meg handler det like mye om folkehelse og sosial rettferdighet. Vi omfordeler plass og ressurser fra de som har mye til de som har mindre. Fra de få til de mange. De to av tre reiser i Oslo kollektivsykkel og gange. De som har minst å rutte med i byen, de er mest avhengig av kollektivsykkel og gange. Det er omfordeling fra menn til kvinner også for øvrig, som i mindre grad kjører bil. Så det er liksom, vi må få fram de sidene da. Men dere må, da har hun nesten vært gjennom hele Miljøpartiet i Grønne sitt program. Dere må også være opptatt av hva det koster å bygge kollektivtrafikk. Det er vi. Fordi at den jeg får helt sånn sammenbrudd av tanken på hva det koster å bygge for eksempel Fornebubanen. Det ikke brukbart at det har blitt så dyrt som det har. Og det å tenke da igjen, sånn som Sande var inne på, hva slags mobilitet det vi skal løse, hva mobilitetsutfordring skal vi løse, og hvordan kan vi løse det smartest, best mulig til brukernes gunst. Det tenker jeg, dere må ikke, altså den, og det i forhold til den diskusjonen om jernbane og så videre, så må også miljøvernere og folk som opptatt av klimahensyn også se mot kostnader ved jernbanen. Og det premissen der vil jeg utfordre, fordi er det noe som... Altså, se på en MDGs grønn TP, som vi kaller det. Det er betydelig lavere kostnader i grønn TP enn de fleste andre partiers nasjonal transportplan, fordi vi skreller bort de kostbare motorveiprosjektene. Og når det kommer til Fornebanen, ja, det var jo et igangsatt prosjekt som jeg mener oppriktig er bra. Det er så mye byutvikling som henger på det prosjektet. Vi vil ikke kunne bygge ut noe sykkelvei i vest, vi vil ikke kunne få bort busstrafikken i indre by. Nå må forskeren få ordet si. Ja, men han anklager meg for ikke bry meg om kostnader her. Det mener jeg vi gjør, men det er jo ingen som stilte det spørsmålet til Sande. De mener jo at vi skal stanse et prosjekt som påbegynt et kollektivprosjekt, men de utfordrer jo ikke staten på å stanse det motorveiprosjektet, som jo har kommet kortere og som koster dobbelt så mye. Gunnar, du sa i sted at man trenger å spørre mer når folk legger frem et regnestykke. Spørre, være kritisk, plukke det fra hverandre og så videre. Men vil du si at det mangler en god del forskning fremdeles for at vi skal på en måte gjøre de gode investeringene? Ja, det gjør det, men det mangler også ydmykhet. Fordi, altså, jeg litt lei av, det ikke faktabasert, det ikke forskningsbasert. Og så ser jeg folk som lager prognoser for 2050 omtrent på samme måte som de lager prognoser for høstsemestret. Og det henger ikke på greip, det mangler ydmykhet. Og jeg vil også si, altså, vi skal ikke tro at det økonomene som styrer Norge, og hvis vi tror det, så skal vi gjøre noe med det. Det politisk ansvar å styre Norge.
Jeg har regnet på transportprosjekter mye i mitt liv, og når Fornebubanen forsvarte seg med at dette ikke så veldig dyrt, så gjorde de det per kilometer skinner. Man skal gjøre transportkostnadskalkyler. Transportkalkyler skal man gjøre per passasjerkilometer. Jeg redd for at snarere jeg alt for liten til å forsvare bane overhovedet. Jeg har lyst til å ta en liten illustrasjon. Ja, men ikke noe mer Fornebubane nå. Nei, men du stilte meg et spørsmål om på en måte gjør man ting for tidlig. Jeg begynte altså å jobbe med luftforurensning i Mexico City og gjorde det i mange år. Og da oppdaget jeg følgende. For nå, av og til så kommer det opp, og ja, nå skal vi få katalysatorer, nå skal vi gjøre ditten og datten, nå skal vi stille de og de kravene til kjøretøyene. Og så det noen som skjer, ja, og så må vi jo sørge for å retrofitte de kjøretøyene vi har. Og etter at jeg hadde holdt på med det en stund, så så jeg at, vel, vet du hva? Jo, hvorfor det? Jo, for det haster. Så tenkte jeg, du, kjøretøyer var det typisk 10 år. Eller kanskje i en hovedstad så var det 5 år, og så går de til bygda. Det visste at det gjør i Mexico da. Og det betyr at hvis du roer litt ned, så ser du at hvis vi ikke forbedrer kjøretøysflåten i Mexico City raskere enn utskiftningshastigheten på kapitalutstyret, som altså ca. 10 år, så går det skikkelig unna. Prøver du å gjøre det fortere, så blir det innmari dyrt. Så med andre ord, hvis du tenker kjøretøyer, 10 år, noen var det 3, noen var det 13, men også skip, ja, de varer 20-100 år. Sånn, kule passasjerfartøyer, de kan vare 100 år, men ellers så varer skip varer typisk 20-40 år. Det betyr at hvis du jobber med skip til og med, så vil jeg si at du kan gjøre veldig mye hvis du konsentrerer deg om den flåten som kommer inn, og om hvordan flåten totalt brukes. Men hvis du jobber med bygninger, dette er litt viktig til deg, synes jeg. Hvis du jobber med bygninger, så er det opplagt at selv om du gjør en innmari aggressiv og god og produktiv jobb med det som bygges, og du ser det om etter 30 år, så vil du bare ha gjort noe med kanskje 15% av den boligmengden du har rundt deg. Så med andre ord, når det gjelder bygninger, så har du ikke noe valg. Du må tenke langt minst 2 spor. Hva gjør vi med de byggene som kommer opp, og hva gjør vi med de byggene som står der, og som vi glad i, og som skal stå der lenge? Og de som kommer opp, de må etter hvert komme opp med bygningsmaterialer som ikke slipper ut, som ikke fører til dårligere CO2-regnskap. Sånn er det bare. Så nå er det mange som vil ha sagt noe her, men nå må jeg avrunde. Tusen takk til alle innledere. Vi pleier jo av og til den siste halvtimen å havne litt ut på viddene på de frokostene her, og det gjorde vi for så vidt litt nå. Men det er jo mange tråder som kan plukkes opp senere, og velkommen da tilbake til Klimafrokost 26. august. Da skal det handle om grønn ammoniakk. Og 15. september, da kommer Martin Skanke og skal fortelle om dette arbeidet Norge 2050. Hvordan kan Norge bli nullutslipp eller lavutslipp i 2050? Og han vil da ha innspill fra alle mulige sektorer. Det er 15. september, så holder datoen. Og i mellomtida så anbefaler jeg at dere hører på min gode kollega Kirsten Øystese, som har podcast og som ligger på energi og klima, og at dere leser temanotatene til en annen god kollega, som er Lars Ursin. Han lager gode temanotat med korte intervjuer med forskere langs mange av de temaene vi også har vært inne på her i dag. De finner du på klimastiftelsen.no publikasjoner. Så ligger det noen temanotater utenfor her. Ta gjerne med dere de. Og så er det sånn, jeg kommer fra bygda, og der er man livende redd for å slippe opp for mat hvis det skulle komme gjester. Så jeg bestiller alltid litt mye. I dag har det til og med kommet en liten feil, sånn at det har blitt ekstra mye mat på toppen av det jeg har bestilt, så dere blir nødt til å ta med dere mat hjem. Og hvis ikke dere gjør det, så skal dere uansett bli kvittet til noen som jeg vet vil ha det. Men ta med dere mat, stå og spis litt, snakk med hverandre, og tusen hjertelig takk for at dere kom. Til alle som var med digitalt, takk til dere også. God sommer og takk for i dag.